God kveld, god kveld. Er det lyd, er det bilde? Oi, nå er det selvfølgelig sånn fullt av sånn tåke her inne, da. Jeg har sluttet å vape. Lurer på hvor det kommer fra. Hva faen er det? Ikke bruke mobil nå. Jeg må bare si for at jeg er opptatt. Velkommen til en livestream. Det er lenge siden sist. Jeg husker ikke hvor lenge siden, men det er nok lenge siden. Ja, Jesus. Ja, nå er det lenge siden. Nå, vi har vel sluttet med det her nesten. Hvorfor, ja. Hvorfor har du sluttet med dette? Jeg har alltid mistet selvtilliten. Bare tenker, nei, dette er ingen som vil se på. Er det bare derfor? Ja. Nå er vi i Vennesla. Det er vi. Mr. Derp spør, så er det mye av dette nå igjen, det er så lenge siden. Sånn var det. Ja, det hadde ikke vært fullt så proft hvis vi hadde sittet i Oslo, og da hadde du sett liksom senga og sånn bak her. Masse trafikkstøy og forurensing. Mr. Derp var jo den første på chatten, han skrev dette ble koselig lenge siden sist, og gjelder å spørre og si at dere bør gjøre dette oftere. Du burde gjøre det oftere. Da får dere vise stor entusiasme, stille mange gode spørsmål, og si til hele familien at alle må se på. Hvis vi bikker 50 seere, altså. Jeg har jo forsovet, ja, altså, nå, ikke akkurat nå, for nå er jeg sommerferie, men jeg faktisk, så pleier jeg å livestreame innspillingen av Nerve, av podcasten min. Og så har jeg jo tenkt på å gjøre en livestream på min kanal litt oftere. Jeg har jo bare gjort det et par ganger eller noe sånt totalt. Men jeg ser jo nå også på de fleste som ser på meg, de ser jo på fra din kanal. Jeg er tre hos deg nå. For jeg har jo ikke, jeg, folk er ikke vant til å Nei, du er jo følge med på min på den måten å se meg på livestream, og du har liksom opparbeidet deg. Det er tre ganger så mange subscribers som meg i alle fall, men de er stort sett engelske. Det er ikke så interessant for dem. Nei, ikke når jeg streamer på norsk. Sindre, si hei. Karline er der. Hei, hei. Ole Petter. Silvia. Ja. Og Maria Maria, 324. Så er det 324 står for. Jeg savnet dere, sier hun. Ja. 7 minus 4 er 3. Ja. Har folk ferie nå, eller hva gjør dere der ute? Hvorfor sitter dere hjemme slash et eller annet sted og ser på dette når dere kunne vært på ferie? Har dere ikke gjort noe gøy? Ja, vi får jo se hva som skjer med den ferien vår, da. Jeg må litt lenger frem, så jeg har kommet i fokus. Det er så smal dubbeskarphet at hvis bare en nok er litt foran, så sånn, sånn, nå blir toen ut av fokus. Og sitte helt på linje. Ja, hvem sin skyld er det? Hvem sin utstyr er dette? For det kjører han på 1,4, vet du. Ja. I stedet for 2,8. Ja. Men da blir jo ikke lysene der bak så blurry, så det er ikke noe gøy. Nå gjør man kanskje vaske de. De er fulle av støv. Mm. Det er godt ut av fokus. Nei, men vi er nå her i Vennesla. Vi har ferie begge to. Min datter er her. Hun gikk og gjemte seg på rommet nå. Jeg har spist taco-middag. Jeg er så mett. Jeg tok ansvar for å liksom prøve å spise opp rester, sånn at det ikke ble så alt for mye rest som måtte kaste. Bortsett fra rømmen, så var den 100% vegansk. Ja, jeg brukte jo ikke rømmen. Men ja. Er det vegansk ost? Ja. Som er litt sånn, sånn raspet plastikk? Jeg smakte ikke det, ja. Det er det som er, det smaker jo ingenting. Det er liksom bare fyll masse. Ja. Sammen med den veganske kjøttdeien, smaker jo egentlig ingenting. Det er bare fyll masse. Ja, men det smaker takokrydder. Ja. Det var veldig problemet at dere skal ha den milde, så det smakte jo knapt takokrydder heller, for det var så mildt. Ja, men det er fordi du har ødelagt smaksløkene dine. Det er din egen skyld. Vi kjøpte noen nye takotilbehør, for vi var nede og handlet på meny, som er litt mer utvalg enn Coop og Rema 1000, som ofte pleier å handle på. Hva heter det merket? Nei, jeg husker ikke hva det heter, det merket. Broken.
Broken taco, heter det bare det, liksom? Broken taco, ja, et eller annet sånt. Det sånn fancy... Masse forskjellige sauser, sånn krydder. Sånn Day of the Dead, litt sånn Mexican-style labels, liksom. Vi kjøpte to tacosauser, en som var mild, som Tone og datteren min bruker. Sissy salsa. Det sånn gradert skala bakpå, ifra liksom... Ja, sissy, hva det heter den her? Jeg husker ikke hva det stod på den grafen. Lager seg for et eller annet, og så er det sånn mer og mer ekstremt. Jeg må ha sissy. Ja, jeg er sissy når det gjelder noe. Jeg tror jeg hadde neste høyeste skala inn til The Ghost Salsa eller noe sånt. Jeg tenkte jeg skal ikke ta den aller sterkeste just in case. Men den var jo ikke. Jeg har jo både den nest sterkeste salsaen og masse jalapeno på. Og likevel så er det sånn, dette smaker jo ingenting. Det er jo ikke. Så neste gang må jeg ha den sterkeste. Nei, jeg gjentar meg selv. Du har rødlagt. Det er ikke noe med ødelegge, det er bare du får en høyere terskel. Ja, ødelegge. Men ja, jeg har kjørt med en boks med refried black beans fra samme merke. Og det er egentlig godt, jeg elsker jo bønner, det er jo ingenting som er bedre enn bønner. Jeg vet ikke om jeg likte den så godt, ja. Smager jo mye mindre enn chilibønner og sånn, som er litt mer tomatsmak og sånn, men... Ja, jeg synes egentlig ikke det var... Det er en god lun, jeg liker den smaken det. Ja, jeg synes konsistensen var, det var sånn mostebønner, jeg synes det var litt ekkelt. Det var litt sånn grøt. Det var sånn vanskelig å få det til å funke, den der miksen min. Den kan du få spise. Første feriedag i morgen, sier Karoline. Ja, det var på tide. Har du vært i Frankrike i ferien, Putti? Det har du. Jeg, før podcasten min, som kom ut i dag, vel? Jeg gjør så tom prat. Da snakker jeg om det. Hva synes du om Threads? Det snakker jeg også om i podcasten, selv om jeg synes jo ikke så mye om han, siden han ikke får teste det, siden ikke det er tilgjengelig i Europa eller EU. Men i utgangspunktet, som jeg sa i podcasten, så er jeg jo veldig klar for en, noe som kan erstatte Twitter, for Twitter er jo grusomt for tiden. Hvis du trenger spørsmål, hvor mye skal man bekymre seg for mikroplastikk i matdrikke? Mikroplastikk. Det ordet høres så rart ut plutselig. Mikroplast. Mikroplast er det ble galt. Nei, jeg har en bloggpost om det som jeg skrev for noen år siden. Gå inn på kjomli.com og søk på mikroplast. Så skrev jeg en lang og omfattende bloggpost om det. Ja, det har kommet så mye ny kunnskap siden den tid. Jeg tror ikke det. Ikke som jeg har fått med meg. På det tidspunktet så var jo konsensus at vi foreløpig ikke vet om det nødvendigvis er farlig. Det føles jo ikke så greit at den skal ha plastpartikler i maten, og det skal gjennomsyre alt. Men teknisk sett så er jo plastikk veldig lite reaktivt, inert. Så det kommer litt an på faren med enkelte typer plastikk, mikroplast, at det kan absorbere gift fra sjøen, og når det kommer inn i fisken, og så fisken etter hvert ender opp på mat fra dere, så kan det jo i teorien være bidra til akkumulering av miljøgifter. Jeg trodde noe av problemet også var at det ikke kommer ut igjen, at det akkumuleres i systemet på et eller annet vis. Jeg tror ikke det var noe særlig evidens for det, men jeg vet ikke. Problemet er jo nok, per nå i hvert fall, så er nok problemet mer for dyrene enn det er folk, ja. Men foreløpig så... Men det er det jo ingen som bryr seg om. Nei, fuck deg. Men jeg leste den bloggposten, der går jeg ganske grundig inn på det. Ikke bare helseaspektet, men også hvorfor den plastpolitikken vi har ført i så mange tiår egentlig bare bidrar til å øke mikroplastproblemet. Jeg stiller til og med spørsmålet, kunne det vært bedre å bare brent plasten? Selvfølgelig gitt at vi kan samle inn da, gassene som kommer ifra det, CO2-en og eventuelt giftgasser. Det er jo mulig å gjøre, men det er jo langt på nær alle plasser enn en sånn anlegg. Men så lenge en ikke brenner det, så lenge en skal gjenvinne det, så fører jo det unngåelig til ekstremt mye mikroplast, for det å resirkulere og samle opp plast og hele den prosessen, vaske plasten og alt det der, det fører jo til
En betydelig andel av mikroplasten kommer jo fordi vi faktisk resirkulerer plast. Karline sier lager alltid taco med tofu. River tofuen, har litt olje og tacokrydder på, legger på stekebrett med bakepapir og har i ovnen på 175 grader i 20 minutter. Jeg er ikke noe glad i tofu, altså. Det er, jeg har smakt tofu tilberedt på en del forskjellige måter. Jeg har fortsatt til gode å smake tofu tilberedt på en sånn måte at jeg tenker, dette var godt. For jeg synes egentlig bare konsistensen er litt ekkel, og så smaker det ingenting. Og litt sånn, nei. Så det har fortsatt til gode å smake tofu på en måte som jeg føler at det vil jeg spist igjen. Men hvem vet, kanskje det er Caroline som har funnet den hemmelige oppskriften, holdt jeg på å si. Ja, det tofu blir vel litt som vegansk kjøtt. Det er jo det, sånn, det er jo egentlig ikke noe smak i det. Smaken når du tilfører med krydder og diverse andre ting, for at det skal gi noe mening. Det er jo egentlig bare en form for fyllmasse. Ja, tofu er veldig lite smak i, men det er også noe med den konsistensen jeg bare ikke liker. Og det er jo veldig, selvfølgelig, min personlige smak, holdt jeg på å si. Men det er bare, jeg vet ikke. Da liker jeg, altså sånn kjøttdeig, eller sånn vegansk sånn kjøttdeig eller ting, det er i hvert fall litt sånn, ofte litt sånn god tygge motstand. Altså det er ofte grei konsistens på en måte, det er i hvert fall å tygge, men tofu synes jeg litt sånn ekkelt. Ja. Stepp mener at det for mye bass i mikrofonen. Vanlig så burde du egentlig ha suttet på den siden, for da kunne jeg faktisk endre på ting. Bytte plass? Det er komplisert. Ja. Jeg kan jo. Ja, da får jeg muse på feil siden. Jeg har sikkert flyttet det. Gi meg to sekunder. Er det bass og diskant? Ja, jeg ser jo ingenting. Jeg vet jo ikke hva som er hva der. Jeg ser jo heller ingenting. Nei, to av de er bass og diskant et eller annet sted. Okay. Jeg kan ikke se hva som er hva her. Det er jo ikke noe lys. Jeg klarer ikke å se det ned der. Ja. Hvilken, hvor? Hva for noen skruknatter står det noen bass og diskant eller presence eller et eller annet? Ja, men på raden eller på... Jeg ser under. Jeg må bare vide hva for en knapp. Hvor er det les? Hvor skal jeg lese? Kompressor? Nei, jeg vet ikke. Jeg skjønner ikke. Nei, da får jeg ikke gjort noe med det. Først kunne jeg bassen hos deg, Stepp. Hvis jeg dør på søndag, det blir skammekro, kan jeg ikke høre på tom prat. Alt du går glipp av, Mr. Derp. Philip, sier, hva tenker du om at Wolfgang V. gir ut bok? Jeg så det. Hæ? Hva er det for noe? Nei, jeg sendte det til Dag. Dag selvfølgelig svarte jo bare sånn for kødd. Ja, jeg er forhåndsbestilt allerede. Det er jo kanskje noe av det mest grusomme jeg kan tenke meg. Men igjen, som jeg har sagt så mange ganger, terskelen for å gi ut bøker i dette landet er alt for lav. Ja, men bok, hva er det? Altså, er det noen som har transkribert podcasten hans, eller hva er greia, liksom? Eller han skrev, og så hva? Skrevet bok. Han har skrevet bok, liksom? Han og han der fucking Sturle Ellingvåg. 12 000 år med norsk historie. Historiebok? Den boke, nei, den gangen Sturle Ellingvåg var gjest i podcasten hans, så brukte jeg jo en episode av Tomprat og sitte og... Hvem var det igjen da? Lukka de fra hverandre. Jeg husker ikke. Han er en jøk. Ok. Nei, En historiker som er ekstremt... Det er mine. ...problematisk. Det er de to verste som kunne gitt ut bok sammen. Men hva har Wolfgang V. med den historieboka å gjøre? Er han historiker? Jeg skjønner ikke hva... Ja, han er ikke hva... Eller har han bare lånt navnet sitt for å sette navnet sitt på boka sånn at han skal selge mer, eller? Jeg skjønner ikke. Det ligger mye mer gulløy ved
Men jeg følger ikke med på noen av de to navnene der. Jeg har aldri hørt en eneste episode av Wolfgang V. Og alt jeg har hørt om han og det showet, så har jeg ikke noe stor interesse for å høre noe av det heller. Egentlig? Nei, det jo en helt grusom affære. Men det har jeg rantet nok om i historien. Ja. Har du vært på noen slags utflykt i sommer da, Tone? Jeg har vært på hyttetur. Faktisk. Jeg har vært på mine foreldres hytte. Mine foreldre eier en hytte. Jeg vil jo kalle det et fritidshjem da, på en måte. Når jeg tenker på hytte, så tenker jeg jo liksom sånn, da skal man på fjellet, og så er det kanskje innlagt vann, og kanskje strøm hvis man heldig, og så er det litt sånn gamle møbler fra 70-tallet, og ikke sant? Litt det der, det tenker jeg på da. Skæv, liksom. Men dette er jo mer en sånn fritidsbolig, som ligger... Jeg sier det sånn mellomting. Han har jo et hyttepreg, synes jeg. Det jo litt sånn hyttete. Ja, ok. Hvis du ikke er oppvokst med hytte... Jeg er oppvokst med hyttehytte som hverken er vann eller strøm eller do. Ja, det sant. Dere har jo en sånn hytte. Ja. Det jo hytte. Det skikkelig hytte. Jeg synes det hyttepreg på det. Ja, okay. Ja, det i hvert fall et hus med vanlig dusj og do og soverom og stue og TV og internett. Og så er det en liten tur utenfor Fredrikstad, en kort kjøretur, og det er rett ved sjøen, og det er skog der, så det er veldig fint. Og jeg trives jo veldig godt der. Jeg er ikke en sånn type som trives så godt på sånn veldig primitiv hytte, hvor det ikke er strøm og internett og sånn. Det er ikke helt min greie. Så det er egentlig perfekt for min del, at den er litt sånn i sånn jordete hytte. Så jeg var der en tur sammen med en venninne, og det var veldig koselig. Men ellers, hva har jeg gjort? Jeg har vel ikke vært på noen utflukter annet enn det, tror jeg. Jeg er jo her da, i Vennesla. Det er jo en slags utflukt for min del. Ja, ellers har vi vært her, ellers har vi vært i Oslo. Hatt ferie. Ja. Ikke noen reising. Nei. Det er den Italia-turen som vi kanskje ikke skal på likevel da. Fordi at det er helt insane varmt i Italia, og spesielt i Sør-Italia hvor vi skal, så er det jo helt lattelig egentlig å dra dit. Så vi får jo se. Det spøker litt for om det blir noe av. Men vi skal på en liten hyttetur. Jeg skal ha med deg på hytta. Mm. En liten tur. Så kanskje vi får dratt en tur til hjemstedet ditt på Tonstad. En liten tur. Kanskje. Men jeg tror faktisk ikke det... Nå som det kanskje ser ut som den Italia-turen ikke blir noe av, så blir det vel egentlig ikke noe sånn ferie på oss. Egentlig? Nei, men det er på mange måter mer ferie og ikke ferie. Hæ? Ikke noe sånn. Men du har jo... For til og med når du reiser, så føler jeg alltid at da har jeg gjort noe, så på en måte er det ikke ferie. Det er alltid sånn, det er en ting til du må liksom planlegge og forholde deg til, og reising er stress og alt mulig. Mest ferie du kan ha, det er jo faktisk bare å sitte hjemme, ikke gjøre noen ting. Ja, men det er litt sånn, apropos ferie, Robban, ribben. Spør om vi har ikke ferie sammen, og det er jo litt sånn... Jeg har jo ikke noen vanlig jobb, så jeg kan jo på en måte ta ferie litt sånn når jeg vil. Men det er jo litt mer sånn opp til deg egentlig det. Fordi du har jo ikke egentlig muligheten til å bare ta fri når du vil. Så det er egentlig det at du har litt ferie er jo egentlig veldig fint. At du faktisk på en måte har nå det siste da. Hvor lenge har du liksom hatt ferie nå? En uke? Noe sånt? Hvor du faktisk ikke har jobbet så mye, liksom. Og hatt til og med hele dager hvor du egentlig ikke har jobbet. Det har jo vært helt fantastisk. Egentlig 2 uker da. Jeg var i Frankrike, og så hadde jeg uke etter det. Ja, du var på en tur. Ja, jeg synes jo det... Det blir jo på en måte... Bare det er jo litt sånn at vi har ferie sammen. Fordi da plutselig så blir ikke du opptatt med jobb, og så plutselig så
kan du sitte i sofaen med meg midt på dagen og så sånn, oi, hva gjør du her? Altså, ja, det kan vi liksom ferie. Finne på noe på dagen, liksom, what? Det, det er det jeg føler jeg mest ferie, det er bare midt på dagen, kanskje jeg har ikke noen planer i dag, skal vi gå ut. Ja. Røstlandtur, gå på en kafé. Det er egentlig mest ferie, for det krever ikke noe arbeid og investering. Ja, og det er hyggelig. Det er litt sånn, ja. Og det er krevende når du er i, i hvert fall sånn som jeg var i Frankrike alene, så får jo jeg, jeg får jo det som jeg, jeg vet aldri hva som karakteriserer det som, men det var jo sånn der jo at jeg hadde en dag der jeg ikke klarte å komme meg ut fra hotellrommet. Fordi jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, jeg blir helt sånn handlingslammet. Mm. Skal jeg gjøre det, eller skal jeg gjøre det? Og hvis jeg gjør det, så får jeg det problemet, og så begynner jeg å overtenke det, og så tenker jeg at så må jeg finne en plass å spise, og så får jeg angst for det er sånn, åh, det er så vanskelig å finne en plass å spise, det er så... Ja. Så når jeg går opp og går på butikken og kjøper meg sånne bokser med nudler i stedet for, og så lager jeg det på hotellrommet med vannkokeren, for at det, da slipper jeg så mye problemer. Det er akkurat det jeg hadde gjort hvis jeg hadde vært alene, da. Det er noe trist. Derfor det er mer behagelig å være hjemme, for det å reise en plass, det er lettere når jeg er to, for da er det mye lettere å gå ut og spise. Men hvis jeg er alene en plass, så får jeg litt sånn sosial angst, og så blir jeg sånn, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre her, og så får jeg dårlig samvittighet, for jeg er jo på ferie, jeg burde gått ut, men egentlig så... Det er mer behagelig å bare ligge på hotellrommet og så der. Men det er jo helt sånn... Mye stress, mye tankekjør. Ja, men det er egentlig litt sånn rart å tenke på sånn ferie alene. Jeg tror egentlig jeg aldri har vært på ferie alene. Altså dratt en tur til utlandet, et eller annet sted alene. Jeg kunne ikke falt meg inn, liksom, egentlig. Nærmest jeg kommer er liksom da jeg var i Moskva med en kompis og bandet for å dra på en sånn tattoo-convention for et par år tilbake. For da hadde jeg liksom litt en del tid alene hvor, for jeg er ikke sånn type som liker å på en måte gå på byen og drikke hele natta sånn nødvendigvis, det er ikke helt min stil. Så da var det litt sånn, ok, ja, men dere kan dra og gjøre det dere, og så kan jeg heller slappe av alene på hotellet, ja, det er ikke noe, det er ikke noe problem. Da så var det en kveld hvor jeg gikk på restauranten på hotellet og spiste middag alene, og det er sånn, en sånn merkelig følelse, for det har jeg ikke gjort før, altså det å på en måte... En ting er liksom å spise alene, eller ha et måltid. Men det er liksom noe med at du skal gå ut på en restaurant et sted og spise alene. Og kanskje du ikke har vært der før, og så er det sånn, jeg vet ikke. For meg er det bare så helt unaturlig å gjøre det alene. At liksom skal jeg... Det er liksom ikke naturlig for meg å gjøre det alene. Å gå på restaurant og spise er ikke noe man gjør alene, på en måte. Det hadde liksom ikke falt meg inn å gjøre det. Så jeg, det for det er liksom noe jeg assosierer med liksom, å gjøre noe hyggelig sammen med noen. Ja. Og ikke noe jeg gjør for matens skyld, eller for opplevelsens skyld, fordi jeg alt det sosiale og angsten er jo ikke noe innbydende akkurat, og maten er litt problematisk, så det er jo ikke akkurat sånn at jeg har det. Så det er jo på en måte bare for å gjøre noe sammen med noen. Så... Ja, jeg kan se den. At jeg tror at hvis jeg hadde vært på en sånn ferie alene, så tror jeg nok det hadde vært stor sjanse for at jeg også bare hadde spist noe veldig, veldig, veldig enkel mat alene på hotellrommet i stedet for å gå ut på restaurant. Ja. Ferie er stress. Ja, ferie er stress, men jeg synes jo... Altså sånn som den turen som vi har planlagt nå da, den Italia-turen. Så er det jo sånn, ja, det er jo alltid stress forbundet med å reise, synes jeg da, sånn pakking og planlegging og synes jo alltid det der med flyplass og fly og alt det der, det er stress, og jeg får alltid sånn angst av det. Men jeg gleder meg jo likevel, liksom. Jeg gleder, altså det er egentlig sånn, det er selve reisen er noe dritt. Når du først har kommet frem dit du skal være, så er det liksom, da kan jeg liksom kose meg. Det gleder jeg meg til, på en måte. Men den der selve, den prosessen med å komme seg dit, synes jeg er et helvete. Ja, det er det. Jo lenger reise, jo verre, liksom. Vi trenger, hva heter det? Vi trenger en sånn Star Trek
bare kan transportere deg selv. Ja. We need it now. Hørt podcasten til Erlend Mørk? Nei. Jeg har hørt litt på den. For du hørte den nå, ikke den? Ja, det er på NRK, ja. Jeg har bare hørt noen få episoder. Hvis han har besøk av en person jeg synes er interessant, så har jeg liksom lastet ned og hørt. Men det er ikke sånn at jeg gidder å laste ned og høre hver episode. Men jeg har hørt, jeg har vel bare hørt et par stykker. Jeg er jo prinsipielt motstander av å kalle det for en podcast, hvis ikke det ligger offentlig. Ja, det er jo mer et radioprogram. Da er det et streamer radioprogram i en egen dedikert app. Ja. Per definisjon er det jo det, for en podcast skal jo per definisjon være tilgjengelig via RSS. Mm. Hvis du må ha en skreddersydd app og høre den, så er det ikke lenger en podcast. Synes episoderne med Tor Godtås er veldig gøy, en framifra forteller. Er det Wolfgang V, eller er det, vet ikke? Sikkert, jeg vet ikke om Tor Godtås er. Men det er jo det som er problemet. Med nettopp sånne, litt sånn som Rogan, det er jo akkurat samme problemstillinger. Sånn, ja, de har noen gode gjester som er fornuftige, og det legitimerer at de kan ha folk som basically sitter og sprer tidvis høyere ekstremt møkk og antivitenskap og sånn, fordi de kan alltid si at nei, men vi har jo gjester på begge sider. Så blir de bare større og større, og så får vi de gjestene som sprer masse piss, de får jo et enormt svært publikum, jamfør Joe Rogan og for så vidt Wolfgang V etter hvert, så det... Jeg er alltid motstander av å si sånn at ja, men de hadde jo en god gjest da, og de hadde en god gjest da. Du bør fortsatt ikke høre på det, hvis de faktisk helt ukritisk, gang på gang, liksom har åpenbart ingen problemer med å ha gjester som bare er, skal spre feilinformasjon, og det som vi vet nå er i ferd med å skade ekstremt mange mennesker. Nei, det er litt tricky det der, altså. Altså likevel så synes jeg jo, altså det er jo, det er vanskelig, jeg skjønner på en måte, jeg tenkte på det her forleden da, hvis, tenk om Wolfgang jeg hadde spurt meg da, om jeg hadde fått spørsmålet, tilbud om å få være med i podcasten og være gjest, for å snakke om psykisk helse og de tingene som jeg lager da, for eksempel, som jeg synes er viktig, ikke sant? Så kan jeg jo tenke ut mange grunner for at jeg kanskje egentlig ikke burde gjøre det, men det hadde jo vært dritvanskelig å si nei til det. Men det er jo nettopp det, derfor en bør si nei. Ja, men jeg skjønner jo det. Men det er jo ingen som klarer å si nei til Joe Rogan heller, det er verdens største plattform. Ja. Hvis du noensinne vil ut med budskapet ditt, så er Joe Rogan den største plattformen du kan få, så selvfølgelig, det å ha liksom integritet og si nei, det er jo nesten umulig for de fleste, for det handler ofte om jobben der som trent, enten det er som være eller ikke være. Ja, det er jo nesten umulig, og jeg skjønner jo hvorfor folk ikke klarer å da bare si nei. Men prinsipielt sett så er det fortsatt riktig å si nei. Ja, det kan jeg forstå. Et godt eksempel er jo den... Jeg vet ikke om jeg hadde vært sterk nok til å bare si nei da, og bare fuck you, du vil ikke bidra til det greiene dine. Nei, det ble jo veldig eksemplifisert nå med denne RFK Jr. versus Peter Hotez. Da Joe Rogan og alle ser master på at Peter Hotez skulle stille opp i Rogans podcast for å debattere Robert Kennedy Jr. Robert F. Nei, ikke det. Robert. Heter han RF? Ja, Kennedy. RFK. Og da kom jo akkurat den debatten der folk er sånn, nei, men du må jo stille opp i debatt, og du må jo liksom ha forskjellige meninger. Men alle som er drevet på med dette en viss tid vet at det ikke er sånn det fungerer. Det jeg mener, det går jo helt tilbake igjen ifra første gang jeg møtte det, var jo egentlig Dawkins som sluttet å debattere unge og kreasjonister. Ikke ved at han ikke, alle vet jo at det er Dawkins når det gjelder evolusjon, så er det jo Dawkins som på en måte har rett. Så da tenker folk at ja, men er det da farlig å stille opp? Men det er jo det at du da bidrar jo bare til å legitimere debattmotstanderen din, som jo er bare en eller annen skrulling som tror at jorda er 6000 år gammel, og dermed så validerer du indirekte deres syn, og så skaper du en svær plattform for deg, og det ser han jo gang på gang når det er sånne her skrullinger, han får lov å debattere en eller annen kjent person, så ender det opp med at de bruker det for alt de kan i sin markedsføring etterpå. Da hadde vi jo nettopp Neil deGrasse Tyson, som jo møtte opp i en sånn høyrevridd antivitenskapelig antivaksine show i USA. Og han var vel så naiv at han tenkte at det er ikke noe problem.
Men han var jo på ingen slags måte utrustet til å svare av spørsmålene. Han dreit seg jo helt ut. Han hadde liksom noen gode poenger. Men så klarer han ikke å svare på mange av de, for han egentlig ikke er forberedt på de spørsmålene han kommer til å få. Og så bruker jo da denne TV-kanalen det til å få masse flere seere, for de er liksom verdens mest kjente vitenskapsmann, basically, som gjest. Så kan legitimere det de driver med, ikke sant? Og hvis noen da noensinne i fremtiden kritiserer de for å ha hatt RFK som gjest, så sier de, ja, men vi hadde jo Neil deGrasse Tyson, som er jo balanserte. Mm. Og så er det plutselig legitimert RFK da, for da kan ingen kritisere det lenger. Det er jo sånn det alltid er med Rogan. Ingen kan kritisere Rogan fordi han har hatt noen fornuftige folk som gjester. Ergo så er vi da liksom, vil vi sensurere de meningene vi ikke liker, liksom. Nei, det funker ikke. Han er nødt til å være litt pragmatisk når det gjelder det der, og skjønner at vi har så lang historikk på hvordan den der psykologien virker, at den må bare si nei. Just say no. Det er lettere sagt enn gjort, altså. Eller i Italia. Følger med fra ferie i Italia. Så Roma hadde satt varmerekord i dag. Da har du det sikkert godt og varmt, Ella. Håper du klarer å kose deg selv om det er veldig varmt. Karoline skal ha 4 uker ferie hjemme, legge pengene i god mat og Bergens opplevelser. Mm. Ja, men det kan jo være veldig så fint det, for all del. Håper du får litt fint vær, da. Christer sier, hvilken episode av Tomprat snakker du om Wolfgang Vee og Sturla? Det husker jeg ikke. Du får gå inn på Spotify eller en eller annen plass du finner Tomprat, og så bare blar deg nedover. Jeg vil tippe det. Står vel kanskje noe i, du skriver vel en sånn liten oppsummering, eller ikke det? Lenge siden er det. Det er jo lenge siden. Det er jo i alle fall et år siden. Er det det? Okay. Jeg tror det var i fjor høst, eller var det før det jo? Yeah. Jeg bodde i Vennesla i hvert fall, for jeg føler jeg kan visualisere at jeg satt her og snakket om det. Mm. Så det er i løpet av de 2 siste årene, men jeg tipper kanskje et år siden cirka, så det er jo en, du må ha et stykke tilbake igjen. Det var like etter han hadde den der, han var vel med i 3 episoder, sånn tror jeg, av Wolfgang Vee for å snakke om historie. Så det var jo i den perioden der jeg snakket om det i podcasten min. Tone, har du spilt Stardew Valley? Elsker det. Veldig avslappende. Spiller mens jeg hører podcast. Så deilig. Nei, jeg har ikke spilt Stardew Valley. Jeg har egentlig på en måte tenkt på flere ganger å prøve det, men så synes jeg det var litt dyrt til å liksom bare kjøpe et, og bare for å liksom se om jeg gidder. For jeg har en tendens til å ikke synes det er så gøy å game alene. Jeg har funnet ut at jeg savner å game, jeg er veldig glad i spill, men når jeg ikke har liksom, folk å game med lenger, som jeg hadde før i tiden, da jeg var gift med en som var gamer, og alle vennene våre var gamere, så for da har jeg liksom, nok av folk som jeg kunne game med. Men nå har jeg ikke de folka liksom, i liksom, den min nærme vennekrets lenger, og da har jeg egentlig ingen å game sammen med, og da har jeg funnet ut at jeg synes faktisk ikke det er spesielt gøy å sitte og game alene. Det er litt kjipt, for det, selv om jeg har en Nintendo Switch, liksom, jeg har ikke alle de andre konsolene lenger, men jeg har nå i hvert fall en Nintendo Switch, og yes, da kan jeg i hvert fall spille Zelda, jeg kan spille ditt og datt, og det er liksom, og så setter jeg meg ned, og så prøver jeg, så nei, jeg synes ikke det er noe, det er liksom, det er ikke det samme for meg når jeg ikke har noen andre som jeg liksom kan, ja. Ikke se på meg. Jo, det er jo det jeg gjør. Du må engasjere meg, ja, datteren min. Nei, det går ikke det heller. Men det er litt sånn, nei, jeg synes det, ja, så da blir det helt til at jeg sitter og ser på, gaming streams, fordi der er det folk, selv om jeg ikke kan bidra til samtalen, så er det i hvert fall en samtale som foregår, så jeg kan liksom være en del av, på en måte. For da er det liksom en player, og så har man gjerne en chat eller et eller annet som på en måte som man kommuniserer litt, og så er det, så føler man at man er litt mer med. Mens når jeg bare sitter og gamer alene, så er det sånn, så du, nei, altså, nei, jeg klarer ikke. Kos meg med det.
Så nei, Karoline, jeg har ikke prøvd det selv. Det kan godt hende jeg hadde likt det. Men som sagt, det litt dyrt å bare liksom kjøpe og så teste. Og så kanskje jeg finner ut at nei, det kommer ikke til å gidde. Og så, ja. Trygdekontoret? Nei, altså... Radio Mørk var bare en vanlig podcast før den ble tatt over NRK. Ja, jeg fikk med meg det, faktisk. Nei, det for det var masse oppstyr om at de ble tatt over NRK for et par uker siden. Ja, var det det? Men, ja, det fikk jeg ikke med meg. Jeg bare hørte det på en av, i en av episodene, at han snakket om at et eller annet overtatt av NRK, bla bla bla. Altså, ja. Og da ble de skuffet av den gjengen der. Og sånn, ah, you know, vi spiste av Big Corp. De fikk nok fett betalt. Det også jævlig vanskelig å si nei til, ass. Det ikke alle som kan si nei på prinsipielle årsaker hvis du blir lovet en fet lønn, liksom. Det sånn. Jeg skjønner jo det. Nei, altså prinsippene mine ikke så harde på det med, podcast. Det mer sånn terminologi. Jeg synes det feil å kalle det podcast, men selvfølgelig hvis du, det akkurat som hvis jeg ville ha, hadde blitt tilbudt et TV-program, så er det fortsatt når du må se på NRK, for eksempel, fordi det NRK som lager det. Så ville jeg ikke sagt nei til det. Og jeg ville heller ikke sagt nei til om NRK ville ha en podcast med meg, selv om det ble lukket inn i NRK-appen. Men jeg vil jo bare være åpen om at da er jeg der. Det er ikke teknisk sett en podcast jeg driver med. Det er noe helt annet enn det jeg har gjort tidligere, for eksempel, som er tomprat. Ja. Men jeg synes allikevel det kjipt. Jeg synes ikke det ideelt. Jeg blir alltid skuffet av å åpne podcaster som plutselig lar seg kjøpe og ende opp i et lukket system. Ja, og i hvert fall når det er på en måte de samme store, mektige firmaene som alltid får liksom monopolet på alt liksom, av podcaster. Ja. Det synes jeg dritt. Når det er de samme store firmaene som har evig med penger og budsjetter som de bare kan pumpe inn i og lage dritbra podcaster. Det er så drit, for det... Sånn, så er det de som bare låser inn i et system. Podcast er jo så fint. Så vinner de bare. Ja, men det er det som er... Sender du opp med at vi kommer til om noen år, så kommer det tilbake som en streamingtjeneste. Du må liksom ha abonnement på alle for å få med deg i podcastene du vil, og så er vi ødelagt det. Og så er det... This is why we can't have nice things. Ja, ellers er det på en måte oss som små da, som faktisk lager en podcast, som er en podcast som er åpen og fri for alle, men som da ikke kan tjene penger på det og ikke leve av det. For det er liksom bare de... Og det blir min neste podcast. Den skal hette En podcast som er en podcast. Ja. For det er det som er så synd, er jo at det er de eneste... Det er jo sånn det ender med, at de svære firmaene er de som tar over hele markedet, og så er det bare de få som er innenfor der, som klarer å tjene penger på det. Og så er det sånne som oss, som virkelig prøver å gjøre noe liksom gratis og bra på egen hånd. Det blir... Du kan ikke leve av det, du tjener ikke penger på det hele tatt. Nei, du tjener ikke idealist, men det er liksom bloggen min, alt jeg har gjort har jo alltid vært, liksom, også for de årene jeg var med nettavisen. Men i 80% av bloggens historie, så har jeg jo gjort det helt gratis, uten å inntekte podcasterne, har med reklame på, men jeg er fortsatt fullt åpent tilgjengelige. Og vi har jo aktivt sagt nei til å signere en avtale som gjorde at moderne medier kunne velge å plassere podcastene noe inne på en tål. Det nekta vi, så nei. Men skal det skje, så er det for meg som skal bestemme det. Med. Ja, eksklusivt da. Ja. Han ligger jo på en tål. Podcasten vår ligger jo på en tål. Men han ligger åpent for de som ikke vil ha brukt en tål. Ja. Og det var jo noe vi valgte med vilje. Vi vil ikke at noen av podcastene våre skal være eksklusivt på en tål. Eller bak en betalingsmur. Det var både meg og Dag og Tone enige om at vi ville ikke signere den avtalen som ga deg den retten. Så forløpig så har vi jo, eller forløpig, vi har jo den muligheten til å være åpne så lenge vi vil. Maria sier kult med det dørprosjektet ditt. Skal du fortsette å ta dørbilder, eller var det et ferieprosjekt? Vet du hva jeg skal gjøre med denne helt? Jeg tror ikke jeg fikk sett ordentlig på det, for jeg så bare den der kollasjen som du la ut, og det var så smått, og sånn. Jeg fikk liksom ikke sett ordentlig på det. Jeg synes jo det dritkult. Det var som du sa i podcasten, det puslespillet som jeg kjøpte med de dørene i Oslo. Jeg fikk så lyst til å bare
gå på dørjakt og finne de dørene I RL I Oslo og bare, det var så kult det liksom bare noe så enkelt som en dør som på en måte ja. Jeg ble tipset om en Facebook-gruppe som jeg meldte meg inn I bare for mor selv som heter noe sånn Door Appreciation Society helt å si Oh, ja. Jeg får en egen Facebook-gruppe som der folk bare poster bilder av døret ifra, rundt forbi verden. Ja, jeg elsker det. Et problem med dørprosjektet at det ikke originalt. Det ikke, hadde det vært, jeg var den første som kom på det, så hadde det vært kult. Men det jo ikke akkurat som at ikke folk gjort det før, så derfor blir det litt sånn, hva skal man gjøre med det, liksom? Ja, jeg ser den. Selvfølgelig så finner man kanskje en dør som ikke alle andre finner, men det liksom sånn, likevel så skjønner jeg jo at ja, det blir jo ikke unikt på en måte, ja. Som et prosjekt. Nei, jeg skal se hva jeg gjør med det. Skal jeg fortsette å ta dørbilder? Ja, det kommer jeg kanskje til å gjøre. Hvis vi ender opp I Italia, så kommer jeg til å ta bilder der av dører, regner jeg med. Men ellers vil jeg nok prøve å gjøre det når jeg reiser plasset. Problemet jo at det som hadde vært gøy var selvfølgelig å ha solgt. Det sånn som Doors of Oslo. Det jo sannsynligvis størst appell for folk som bor I Oslo. Hvis jeg tar Doors of Agde, eller Doors of Marseillane, eller... Ja, ikke nødvendigvis, det kan jo ha... Nei, altså, må ikke det. For eksempel det puslespillet, så hadde jo jeg syntes det var like kult, om, selv om det ikke var dører fra Oslo, liksom. Fordi at det var fine, eller sånn kult. Men... Vel, det pengene ligger, jeg må finne noen som vil kjøpe rights, copyright, eller rettigheten til å bruke det til et puslespill. Eller selger det til IKEA eller et eller annet, som printer sånne meningsløse bilder du kan ha på veggen. Ja. Gunnar, leser du saken til NRK om kiropraktoren som advarte mot å gå med flate sko, fordi vi ikke har skapt for det? Hva var det for noe? Det var en dialekt. Nei, det var det ikke. Ja, eller leste og leste, åpnet saken og så kjapt på han. Skjønte ikke så mye av greia. Fordi vi ikke skapt for å gå med flate sko. Ja, men vi vel ikke, vi ikke skapt for å gå med høyhjelda sko heller. Vi ikke skapt for å gå med noe sko. Altså, jeg skjønner ikke, det var... Hæ? Hva det for noe teit? Nei, det akkurat det. Det jo litt rart å argumentere om vi ikke skapt for det, som om vi skapt for å gå med noen som helst type sko. Ja. Nei. Merkelig. Flere har smikt og dørprosjekt I hvert fall. Du kan lage en coffee table book av det bildet du tok, ja. Men det må jo være en coffee table book som også kan fungere som en coffee table. Mm-hmm. Coffee table book about coffee tables. That also functions like a coffee table. Oh. Ja, det jo en mulighet. Det hadde jo vært gøy å lage bok. Det jo alle fotograferne sine mål på et eller annet tidspunkt, det jo å lage en fotobok. Så det jo alltid det å finne et prosjekt. Så det jo å lage en bok som bare har døret. Men jeg føler jeg må liksom vente litt da, for nå har jeg dør I for to random plasser I Frankrike. Enten må det være en bok som dedikert bare til den ene byen eller landet, ellers må jeg ta bilder av døret mange andre plasser, sånn at det litt mer å gå på. Ja, eller så må du på en måte da ha noe, altså noe annet enn geografi, liksom. Altså ta bilder av dører som har en viss stil, har en viss betydning for deg som kan, altså det finnes veldig mange grunnlag man kan gjøre ha for å lage et sånt fotoprosjekt altså det jo kunst, der kan man jo ta inspirasjon fra alt mulig rart det trenger jo ikke bare være at du har samlet noen fine bilder av dører rundt om I verden, det kan jo være jeg har tatt bilder av alle dørene jeg fant som minner meg om en dør jeg gikk gjennom en gang da jeg var liten som jeg ikke glemmer, ikke sant? Men det sånn, for at kunst, det jo det som kunst. Altså, kunst skal jo liksom være noe... Jeg skjønner det, du kan ha tema hvordan du vil, men det blir helt feil for meg allikevel hvis du skal ha et overordnet tema, altså tilfeldigvis alle dørene fra en bitteliten landsby I Frankrike. Og ja, sånn, ja, nei, nei. Ja, det skjønner jeg. Hvis du skal ha et tema, så må det fortsatt være variasjoner I et stort geografisk område. Eller så må du dedikere dette. Ja, det, den jeg med på. Men det jo som jeg har sagt til deg før også, jeg skulle jo også virkelig ønske at du på en måte... at du kom på en eller annen sånn der, et prosjekt som du hadde lyst til å gjøre en gang. At du hadde en eller annen sånn, dette et prosjekt, jeg skal ta en bildeserie om et eller annet, det og det. Og så kunne du få
fått den utstilt eller et eller annet. Det hadde vært så kult, og så kunne jeg lage den boken. Jeg drømmer om det på dine vegne. Det hadde vært... Det hadde vært nice. Ole Petter sier, jeg donerer litt penger til Leger uten grenser hver måned. Vil jeg hjulpet verdens fattige mer hvis jeg heller donerte til MDG? Det finnes jo ikke noe fasitsvar på det, for det er jo aldri enten heller. Nei. Men, du kan jo alltid tenke litt sånn give well, eller det går selvfølgelig an å regne på det, finne analyser, finne ut hva det sier mest bang for the buck. Det ikke sikkert, jeg gir jo til Leger uten grenser, jeg litt usikker, eller gjør jeg det? Jeg gjorde i hvert fall det. Jo, jeg tror jeg gjør det fortsatt. Jeg tror jeg gir til Leger uten grenser og Amnesty. Mm. I tillegg til at jeg gir til effektiv altruisme. Ja. Så kan effektiv altruisme er jo på en måte, de baserer seg jo på give well. Så de har jo på en måte full makt til å fordele de pengene og gi der de har mest nytte, for eksempel malaria-nett. Eller noe sånt. Mens Leger uten grenser og sånn, og Amnesty blir jo mer rettet mot spesifikke ting. Igjen, så er det ikke jeg som bestemmer det, da. Det er vanskelig å si, for det er alle, det er nok av mennesker som trenger hjelp. Selvfølgelig så kan en argumentere med at det å gi penger til organisasjoner, politikere og sånn som kjemper for klima, nok på mange måter kan argumenteres for at vil nok kanskje gi best effekt for alle. Men det er selvfølgelig helt umulig å måle. Og det kommer helt an på hvordan MDG bruker pengene, og om MDG faktisk ja, klarer å utnytte de bra og sånn, og ikke det bare går til bullshit. Så det kan ikke jeg svare på. Men det er jo et interessant spørsmål, for det er jo ikke sånn at det er gitt at det å gi til Leger uten grenser nødvendigvis hjelper de fattige mer enn det å for eksempel gi til et klimatiltak, eller noen som engasjerer seg i klima. Kommer litt an på perspektivene, da Leger uten grenser kan jo bidra mer akutt i katastrofer og kriger her og nå. Mens miljøtiltak vil jo ofte være med litt lengre tidshorisont. Jeg er helt sikker på at det dårligste du kan gi penger til, det er å åpne dører. Som deler ut bibler til folk i katastrofeområdet. Smugler bibler inn i Kina. Nagilum hørte at Gunnar liker Peter Gabriel. Hva synes du om Genesis? Jeg liker en del av Genesis, men jeg har jo primært hørt på Genesis liksom post-Peter Gabriel. Jeg tror nesten ikke jeg har hørt på noe eldre Genesis. Jeg har ikke hørt mye på Genesis, men jeg har jo et par av de 80-tallsalbumene som jeg synes var bra. 80- og 90-tallet. Men det er ikke et band jeg har hørt ekstremt mye på. Er man automatisk historisk og intimt assosiert med alle gjester en podcast har hatt hvis man deltar som gjest selv? Nei, det vil jeg ikke si. Karline, jeg hørte den sin-episoden der du og Dag blir personlighetstestet. Hva tenker du nå om den opplevelsen? Jeg hørte psykologen selv si at han var alt for streng med dere. Men har han faktisk lagt den ut på sin-syn? For det var en dialogisk episode, ikke en sin-syn-episode. Jeg lurer på om jeg ble enig om at begge fikk lov å poste den. Ja, ok. Tror han jo kanskje poste den. Ja, for det er jo egentlig en dialogisk episode. Ja, teknisk sett var det en dialogisk, hvis han stilte opp, så... Jeg husker så lite av det. Det jeg husker at det var et liveshow, og at vi brukte ekstremt lang tid, stakkars publikum, holdt jo på i over 2,5 timer, eller sånn. Ja, det ble litt langt. Måtte jo til slutt bare liksom, nei, nå må vi liksom bare bli ferdig med dette. Vi kunne jo, hvis vi hadde gjort alt i samme tempo, og liksom gått inn i detalj, sånn som vi gjorde fra starten, så kunne vi jo fortsatt sikkert langt over 3 timer, men... Det er da greit nok hvis det bare var en vanlig podcast, men det er litt verre når det er live-publikum. Men jeg synes det var gøy. Det var jo en skikkelig Big Five-test, ikke bare sånn du får på nettet, men faktisk sånn du må normalt betale for å få gjennomført. Han sier han var alt for streng, Mokke. Jeg vet ikke hva han helt mener med det. Hvordan mener han streng?
vet ikke hva han helt mener om det. Har dere sett Norske Beefs på NRK, så episoden om Jesus-influensere, trodde det var tull, måtte på TikTok for å sjekke. Jeg har ikke sett på det. Jo, men jeg tror vi så en episode, og så glemte vi den helt vekk. Jo, det. Om hva da? Jeg har fått sett en episode, jeg tror vi så det sammen for lenge siden, akkurat ganske tidlig når det kom. Ja, men hva var det da? Jeg har bare tenkt det handler om. Jeg kan ikke huske å ha sett noe av det, ja. Men det kan jo hende det. Det var ikke denne sånn jedevann av kristne greier, det tror jeg. Ok. Jeg husker ikke helt det så lenge siden. Men ja, sett litt grann, men jeg husker veldig lite av det. Har dere sett den nyeste sesongen av Black Mirror? Synes den var veldig bra, men ser ikke ut som alle er enige. Det var alt for kort. Jeg ble helt sjokkert over hvor få episoder det var. Det var bare fem, var det ikke? Jo, det var et eller annet sånt. Det var fem eller maks seks episoder. Eller noe. Sånn, vi satt og så på det en litt stund, og så hadde vi sett noen. Og så satt vi oss ned for å se litt mer, og så var det sånn, hæ? Så vi alle? Har vi sett alle? Det var litt skuffet over. Men det er så lenge siden jeg har sett de andre. Det som jeg sa til Dag, at hvis dette var en serie du aldri visste om, du bare fant den på Netflix, og så begynte du å se, så hadde jeg tenkt sånn, shit, dette var dritbra. Men fordi du har sett tidligere sesonger, som på en måte har lagt liste veldig høyt, så ble det jo sånn at jeg synes egentlig alle episoderne var bra. Jeg synes vel ikke nødvendigvis noen episoderne var så bra som det beste for Black Mirror, men jeg synes ikke det var dårlig på noen slags måte. Nei, nå må jeg innrømme at jeg husker basically null av noen av episodene av den nye. Jeg bare husker at jeg likte de. Men det er jo igjen altså min elendige hukommelse. Jeg vet at jeg liker Black Mirror. Jeg vet at jeg husker at jeg likte de nye vi så. Jeg synes de var ganske bra. Men jeg tror fortsatt at jeg liker de eldre bedre. Jeg kan ramse opp for de hva de handler om, men det er fort gjort å spoile ting, nei, så det er litt vanskelig. Ikke gjør det, tilfelle. Jeg kan jo bare sånn hint, den første var jo hun som jobbet i det der Netflix-greiene. De kalte det for Streamberry. Hun plutselig opplevde at livet hennes ble i episoder. Ah, ja, stemmer det. Det var kul. Ja, det er, ja, ja. Og så er det Locke Henry, de der to filmstudentene som besøkte Morsi. Faren hadde vært død, hvis ikke helt hvorfor. Og så skjedde det jo ting. Beyond the Sea, det var de som var på den space station, romskipet, som hadde sånne replikker på jorda, de kunne besøke familien sin. Ja. Den husker jeg. Ja, den var bra. Macy Day var jo denne paparazzi-greia. Hun kjente skuespilleren som de drev av paparazzia, og så sleide hun med noen problemer, og så ble hun tatt av gårde til sånn privat avrusningsresort, alt det for seg, og så kom disse paparazziene, og så skjedde det ting. Det var ganske weird. Ja, det synes jeg ikke var så bra. Jeg synes den første også, den aller første episoden av siste sesongen, den med Salma Hayek, det er den som hun... Jeg synes ikke den var så bra. Det var mer sånn at jeg synes de er bra, men jeg føler at de episodene vi har sett tidligere har vært mer sånn mindfuck. Nei, men nå begynner jeg å lure, er det en episode vi ikke har sett alligevel? Har vi sett? Demon's Heaven. Jo, vi så ja, Demon's Heaven. Vi så den. Jeg bare husker ikke, jeg kjenner ikke noen ting her når jeg leser. Jo, vi så den. Men jeg synes liksom ikke, det var ikke så sjokkerende, eller sånn overraskende, eller det var ikke så mindfuck. Jeg synes egentlig tidligere episoder har vært mer sånn creepy og mer sånn der forstyrrende. Ja. Enkelte hvor du bare sitter og tenker sånn, herregud, fordi at hele konseptet eller ideen er liksom noe nytt som du ikke har tenkt over,
Men jeg føler liksom at de episodene her var mer sånn, de kontemporære, og, men det ikke sånn at jeg ikke har tenkt på det før. Nei. Det ikke sånn at det en helt sånn mindfuck, og shit, det her var et nytt konsept. Det liksom ikke, det ikke så overraskende. Du får, får lyst til å gå tilbake igjen og høre og se noen av de gamle episoderne, for det jo en del av deg nå som har liksom plutselig blitt vesentlig mer aktuelle enn det de var bare for deg noen for år siden når de ble laget. Ja, men jeg har også lyst til det, egentlig, å se de gamle om igjen, fordi at jeg husker at det en del av de jeg tenkte bare sånn, å fy faen, det der var sykt, liksom. Jeg tror jeg har sett de første sesongene men, tre ganger eller sånn. Så lenge siden jeg har sett det. Karline sier han psykologen hadde en forholdsvis lang rant i forkant av episoden han hadde lagt ut med at han hadde så dårlig samvittighet fordi han var så streng med dere. Men det er fortsatt ikke helt hva han mener med streng. Nei, jeg skjønner heller ikke det. Sondre jo ikke en streng fyr. Jeg skjønner ikke hva han mener med at han var streng. Men nå husker ikke jeg. Jeg tror han mente at han tolket resultatene veldig strengt. Eller mener han bare at han var streng med ikke på scenen, at vi måtte gud han vet. Jeg tror ikke jeg opplevde det sånn i hvert fall, så du kan trenge å ha dårlig samvittighet for noen ting. Nei. Thomas sier det var også en interaktiv episode til slutt, men det til slutt, det var vel etter sesong 5, eller var det etter sesongen før det? Er det kommet en eller to sesonger etter den? Er det kommet, var det en interaktiv episode på slutten av denne sesongen også? Jeg tror ikke. Det var en det er jo bare ut en sånn interaktiv episode for et par, tre år siden. Det var forrige sesong, tror jeg. Den er ikke vi heller sett, for den måtte vi jo se på Nei, iPad eller ja. Noe sånt. Den må du se på iPad, eller telefonen, eller... Nei, den så vi aldri. For den må du liksom se alene. Ja, liksom ikke, det for det var derfor vi aldri så den, for at du kan liksom ikke sitte oss to stykker og se på den sammen. Kan selvfølgelig gjøre det, bli enige om en ting. Men... Ja, men jeg føler at det... Ja, det kan enda funke for all del. Vi gjorde den aldri det. Aline sier, by the way, du var veldig morsom i den personlighetstestepisoden Gunnar, fikk folk til å le masse. Husker ikke jeg, heller? Du er jo en morsom personlighet. Så det... Men jeg husker at Dag, var det ikke denne... Nei, det var kanskje ikke det show. Var det det show han måtte stakke av for og måtte pisse plutselig? Jeg tror det. Thomas sier den forsvinningen av det barnet nå nettopp i en fransk land, tror jeg det var, hvor de stengte landsbyen for turister, fikk meg til å tenke på den Lock Henry. Med medieoppmerksomhet på et lokalt sted på grunn av grusom hendelse. Hva skjedde med den ungen? Fant jeg noen gang? Så bare, jeg leste aldri saken. Nei, ikke heller, jeg bare registrerte at den ungen hadde forsvunnet. Og så så jeg at det var en overskrift hvor det stod at de hadde avsluttet letingen. Ja. Men jeg vet ikke om det var på grunn av at de hadde funnet vedkommende død eller levende, så jeg vet ikke hva som skjedde. Er det noe? Eller om de har funnet. Erik sier, sett den Wham-filmen også, har dere noe forhold til dem? Jeg har jo det, og jeg vil veldig gjerne se han til på Tone Gidde. Er det en Wham-film nå? Det er på Netflix, ikke det? Men jeg elsker jo, for det første så elsker jeg jo alle musikkdokumentarer nesten uansett om jeg liker. Du er veldig glad i. Du kan jo se nesten hva som helst, du. Nesten uansett om jeg liker, ja, for jeg lærer alltid noe interessant om band som jeg kanskje ikke egentlig likte, så får jeg alltid en fornyet respekt for dem. Og jeg er omvendt. Jeg synes det er svært sjeldent en sånn musikkdokumentar er interessant. Så, og jeg har ikke noe forhold til Wham, jeg tror ikke jeg gidder å se den. Nei, jeg har jo forhold til Wham, jeg vokste jo opp med Wham, holdt det å si. Jeg digger Wake Me Up Before You Go-Go. Ja. Den er en staple, men... noe forhold til hvem, altså. Careless Whisper. Ja. Også den julesangen. Den eneste... Hva er det heter julesangen? Hvilken er den? Ding, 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 ding. Last Christmas. Last Christmas. Den kan jeg faktisk høre hver jul, uten at jeg har blitt lei av den enda. Sånn motsetning til for eksempel Mariah Carey. Den jævla... låta hennes, den er altså så motbydelig lei av at det men nei, altså selvfølgelig, jeg har jo hørt Wham, og jeg skjønner jo på en måte at det var bra, men jeg har ikke noen forhold til det, liksom så, nei ikke jeg gidder det, så, sorry er det mye Wham jeg ikke husker, for det er klart på 80-tallet når Wham først kom, så hadde jeg jo kassetten og hørte alle sangene og sånn, i dag så kunne jeg
Jeg hadde nesten sett på å leide de opp på Spotify og bare hørt liksom det første albumet. Hvis det var det første albumet, det vet jeg ikke. Det første albumet som ble stort, i hvert fall. Og bare, for det er sånn sjokk av og til når jeg hører artister som jeg vet de hørte på 80-tallet, liksom, totalt det er 40 år siden. Så husker jeg liksom en eller to hitter. Mm. Men når du plutselig hører igjen de sangene, det er altså så mindfuck. For det er sånn, de bare, det er som å gå tilbake i tid. Da tar sanger, de sånn, tilbake. Det er sånn bokstanger du bokstavlig talt ikke har hørt på 40 år, egentlig. Mm. Jeg kan garantere, ja, det var rart å høre dem, for jeg kjenner dem nok igjen når jeg hører dem, men nå kunne jeg ikke sagt hva for noen, jeg husker ingenting av det. Ole Peder sier Woodstock 99 på Netflix er fantastisk. Ja, mm, det er lenge siden vi så den, men jeg tror jeg likte den. Ja, så sånn som, altså, som for meg var ganske oppsiktsvekkende å se, den Woodstock 99. Altså, for jeg har jo hørt om Woodstock 99, men det var først da jeg så den dokumentaren at jeg skjønte hvor insane hele greien det var. For det har liksom bare sånn hørt sånn, ja, ja, det ble noe brann, og det var jo katastrofe og helt sånn. Men det er først når du ser det, at jeg bare sånn, åja, ok, det var såpass, liksom. Så det var interessant. Ja, det... Den anbefales. Wham var visst nok de første vestlige som fikk holde konsert i Kina, cirka 1986. Mm. Kult. Sørlendinger som dere har blitt, har dere fått kjørebein enda? Hun bor offisielt sett i Oslo. Nei. Hun har meldt adresseendring igjen. Så. Sorry. Bare jeg som har adresse på Sørlandet. Og da får kjørebein enda livesending for seilbåt, vil jeg glede dere skal ikke kjimse god rev i seilene. Nei, takk. Jeg er ikke noe sånn sjømenneske. Ingen av dere er sjømenneske. Jeg har ingen forhold til sjøen i det hele tatt. Nei. Jeg hadde vanskelig ikke, og da jeg var liten, så jeg er ikke noe glad i bad engang. Nei. Nei. Jeg har tatt Danmark-ferie et par ganger, så har jeg... Ellers har jeg bare forholdt meg til innsjø. Og ferskvann. Ja, nei, jeg... Nei. Gå på han der. Bare se. Ja. Hei. Hei du, lille venn. Vil du være med på livestream? Kom da. Kom hit. Kom. Kom. Hvor er hun? Jeg kom da. Åh! Oh. Hei! Hei du, lille venn. Jeg elsker å være på TV. Ja. Jeg elsker å være på livestream, gjør det ikke vel? Ja. Hva er det du har? Du fisker på poten din. Ja. Gå til mamma. Mountain Rock, sier Søtter i Tone. Jeg kommer fra Tønsberg, men bor i Bergen. Ingenting er bedre enn å bo rundt Oslofjorden. Er det det som er greia for deg, jo? Det er Oslofjorden. Det er ikke Oslofjorden. Det er Oslo. Åh, kjøp den lille kosebagen. Åh, så god. Nyfrisert hund, ja, han er, hun er relativt nyfrisert. Ja, men jeg pleier jo å holde henne ganske frisert, egentlig, for det. Ja. Klipper henne jo kanskje en gang i måneden, eller sånn. Er du fornøyd med denne Explo Savage? Ikke den fokuserer så lenge du ser øye nok. Jeg skjønner ikke hva som var så savage med den. Nei, jeg skjønte heller ikke det. Det smakte bare som en appelsin. For når jeg så den her i butikken, så tenkte jeg sånn, Explo. Og så
savage, med sånn skikkelig sånn betongbokstaver. Hvorfor venter du den skal smake? Og så den mørk, og så tenker jeg sånn. Lakris. Dette her må jo være noe voldsomt nå. Jeg vet ikke. Men den skriker jo ikke liksom søt sitrus på en måte. Sånn appelsin. Jeg tenkte liksom, når jeg ser den, så tenker jeg sånn det smaker whisky. Det visste jeg at den ikke gjorde da, men altså sånn jeg vet ikke. Men jeg føler det med den energidrikken, det så ekstremt mange av de. Og så det liksom egentlig bare tre forskjellige smaker som går igjen. Ja. Og så de bare nye bokser og nytt design, så det virker spennende. Så kjøper du den, og det sånn, ja, smakte jo litt alle andre. Men hvorfor kunne den ikke smakt lakris, for eksempel? Da hadde de ikke solgt noen ting, derfor. Jo, men nordmenn liker jo lakris. Men liker det å drikke det. Da hadde du vært den eneste på markedet som hadde hatt en lakris. Det er jo jegermeister uten alkohol. Jeg vil ha en lakrisbrus. Depp sier første vestlige artist til å holde konserter i Kina var Jean-Michel Jarre. Det var i 1981. Dette markerte en slags åpning av det lukkede Kina. Post Mao Zedong. Ole Petter er enig. Kanskje det bare var det første bandet eller popartist? Kanskje. Det går alltid an å finne en sjanger der du er først. Bare må snevre inn kategorien nok. Når jeg ikke en dag skal ha konsert i Kina, så blir jeg den første Sirdølen. Som er konsert i Kina. Det kommer til å vekke oppsikt. Jeg gleder meg veldig til det. Skal jeg reise til Kina og sette meg med en kassegitar på gata? Gado. Nei, det har ikke blitt noe sørlending av meg, altså. Lager. Mountain Rock sier, jeg ser den. For min del gjelder det været. Blir fort lei regn, men Sørlandet har kanskje hakket bedre vær enn Tønsberg og Oslo. Jeg synes egentlig ikke det. Kom litt an på. Når? Ja, jeg skulle... Altså... Ikke Vennesla. Jeg vil si... Kristiansand har sikkert bedre vær, liksom, generelt kanskje litt mildere enn Oslo, men Vennesla, jeg synes ikke været her har vært noe bedre enn i Oslo, liksom. Det har kanskje marginalt mildere. Men det kom jo en shitload med snø her i vinter. Det var ikke det denne vinteren, da. I fjor var det jo mye, men i år var det jo nesten ingen snø. Var det ikke? Nei, det var jo kanskje... Nei, det var kanskje ikke det. Jeg husker ikke det, ja. Men uansett nå... Det er jo mer snø her enn i Kristiansand, for det vi ligger litt inn i landet. Ja, men landet. Akkurat det jeg skulle si, for at det ligger... Et par grader kaldere her. Ja, det ligger litt liksom lenger inn og litt lenger opp enn Kristiansand, og det hjelper jo ikke. Så jeg føler at hvis du skal... Hvis du bor på Østlandet og skal... Er værflyktning sørover, så ikke flytt til Vennesla, det er ikke verdt det. Nei. Bare vent til mer global oppvarming. Så er det byene som kommer til å merke det mest. Æsj! Cooper's Candy. Den kan du kjøpe brus med basonsmak. Brus med baconsmak. Æsj! Æsj! Nei, takk, sier jeg da. Nei, takk. Det går bra. Det går bra. Vi er fascinert over at Thomas Hendon reiser i tid. Hæ? Han avslutter et ord. Nå, jeg sa der, ja. Den kom først. Sånn 5 minutter før han skriver starten av det. Ja. Mm. En sånn timefuck. Jeg har faktisk aldri tenkt på... Ja, jeg kjøpte jo... Ikke hush, men... Jeg går hent nå, da. Sånn til en live-test. Nei, jeg vil ikke spise på kamera. Jeg er ikke komfortabel med det. Tone har kjøpt, hva da? Tyrkisk pepperis! Ja, tyrkisk pepperis. Endelig fant den. Jeg har sett reklame
forden. Og så har jeg aldri sett den I butikken, når jeg har vært I butikken. For de har den ikke der den ikke jeg bor. Den ikke vegansk. Nei, den ikke vegansk. Men den må jeg bare smake på. Fordi det sånn, den... jeg elsker jo lakris og samjakk, godteri og salt. Og hallo, elsker det. Og lakrisis jo den beste isen. Og det, når det kommer en tyrkisk pepperis, selvfølgelig må jeg smake på den. Men du vil jo ikke smake på den en gang. Jo, jeg har smaket på den, men du vet. Ja. Du må smake, det synes jeg. Ja. Lakris, det jo det beste som finnes. Jeg kan ikke leve uten lakris. Det går ikke. Jeg må ha lakris I livet mitt. Lakris? Jeg sier lakris. Ja, det ditt problem. Men han raise of hands her. De som sier lakris, sier yay. De som sier lakris, sier nei. Nei? Det dårlig gjort. Blir det flere bøker, Gunnar? Det folk som lurer på om du, hvordan det går med disse bøkene dine. Du har I hvert fall to bøker som som du har begynt på. Egentlig bare jeg har begynt på. Nei, to. Nei, to, ja. Ja. Du har glemt det selv. Du bare, ja, bare igjen. Ja, igjen. Ja, to, ja, stemmer det. En dag. Teknisk sett har du allerede skrevet denne gangen. Ja. Du får nesten svare, du. Folk vil ha bøkene dine. Hvordan går det med bøkene dine, Gunnar? Det går ikke så bra forløpig. Du har alt for mange ting å lage og gjøre, ja. Og du så busy. Jeg trenger en rig filantrop som bare vil gi meg masse penger sånn at jeg kan drive med foto og skrive bøker og blogg og slippe å jobbe. Den har gjort noe nyttig. Forløpig alle nei. Ja, så alle sier lakris. Nei? Jo. Jo, det lakris. Faen, jeg trodde det var motsatt. Derfor diskuterer lakris med Wasim Sahid, som advarer mot å bli høyt på ordtrykk. Ja, de advarer mot det. Hvis det for mye lakris, så kan de døde. Det driter jeg I. Så mye lakris spiser jeg ikke. Så det går fint. Sindre sier at på Bergen så sier de lakkeris. Lakkeris. Lakkeris? Er det? Nagelum sier det bare I Norge, Sverige og Finland at folk spiser salt, lakkeris og salmiak. På Island. Og Island. Island så har de masse lakkeris. Det derfor alltid like gøy når sånne YouTuber får tilsendt godteri fra Norge, så det alltid noen som sender med en boks med hockeypulver eller noe sånt, og så får de jo helt sjokk når de prøver det. Åh, det var så godt. De blir jo rett og slett bare på vannet. Men på Island, jeg vet ikke om du husker det, på Island, på den ene kaféen vi var, så hadde de jo lakriskakao. Åh, det var jo så godt. Ja. På Island også. Ja, nei, jeg ikke noen stor fan av salmiak. Det så godt. Skal jeg fisse ha lakris, så ligger jeg jo best den søde lakris. Nei, ikke søt. Da skal det være eneste søte lakrisen jeg liker, hvis det veldig sånn høy kvalitet lakris. Sånn, den søte lakrisen til så helt stille. Den der boksen med de kulene, vet du, som så gode. Johan Bylov. Ja. Ja. De der dyre. For de har en serie som med søt lakris også, og de kan jeg spise. Det ganske gode, faktisk. Men, nei, søt lakris. I grunn jeg med en sett mitt lag. Ja, det greit, da. Thomas lurer på hva som koblingen til hockey. Det fordi at selve boksen ser ut som en hockeypuck. Eller det en konsekvens av at det heter hockeypulver, at de former den sånn? Eller heter det hockeypulver, for det boksen tilfeldigvis endte opp med å se sånn ut? Nei, det hva som kom først, vet jeg ikke. Men jeg tviler på at det har noen kobling til sporten hockey. Det tviler jeg på. Jeg tror de bare lagde en boks. Som så ut som en hockeypuck, og så hockeypulver. Ja, det var nok mest sannsynlig det. Men det satan så godt. Nei. Jo, det det. Det det ikke. Det her da, det skikkelig godt. Det skikkelig, skikkelig godt.
Men nei, jeg har ikke... Jeg prøvde å kjøpe hockeypulver, og så kjøpe vaniljeis, og så bare strø på, bruker det som strøssel. Nei, jeg skulle til å si at jeg har sett i butikken at de har nå, de selger jo sånn hockeypulver i strøssel. Men jeg har ikke prøvd. Det levde jeg på i min oppvekst, som forklarer veldig, veldig mye. Hæ? Nei, ikke det, men jeg... ikke hockeypulver? Mamma hadde en tendens til å ha is i frysen, bare sånn 2 liter boks med, og så var det ofte vanilje, så det var så kjedelig. Ja. Da brukte jeg alltid O'boy. Ja, åh, det gjorde jeg, ja. O'boy eller Nesquik, bare ha masse, og det var så godt. Åh, oh my god. Ja. En av det beste du får, så vaniljeis med banan, hakke i banan, og strø på O'boy. Det var nesten en banan og splitt. Ja. Hjemmelaget. Jeg prøvde alltid å ha liksom vaniljeis, og så med Nesquik eller O'boy da, oppå. Og så må du liksom hakke og røre til det blir sånn der tjukk, sånn slushy is. Det var det beste jeg visste. Sånn spist. Ja vel, så da er det hockeysnus da liksom. Nei, for det snusboksene... Jo, egentlig er det en snusboks mer like en hockeypøk enn hockeypulver. Ja. Men jeg vil ikke snuse hockeypulver, altså. Det er ikke det du gjør når du kjøper sånn Oliver Twist. Ikke det basic noe sånn lakrissmag, eller er det det? Oliver Twist. Hva er det? Det er noe sånn tobakke, tyggetobakk-greie. Åh, tyggetobakk tror jeg er noe av det mest kvalme som finnes. Hvorfor innbilder jeg meg at det er noe med lakriss gjør? Finnes det med lakrissmag, eller er det bare... Bare innbilde meg at jeg hadde noe med lakker, sier. Nei. Oh. Det må jeg egentlig teste, den jeg aldri testet. Nei, det skal du ikke. Den er bare dritig. Oh. Maria, Maria lurer på kameraspørsmål. RX10, 4. Er det ikke RX100 de heter? Finnes det RX10? Hva er det du har? RX-104? Du er vel... Du hadde jo en RX-100 Mark et eller annet, og så kjøpte du vel en ny igjen. Åh, jeg husker ikke hva jeg har. Men det kommer jo nesten en ny av deg hvert år, så jeg vet ikke helt hva faen... Det lille mitt? Ja, som ikke du bruker. Åja, nei, det... Men hva er det ikke der inne? Det er jo en RX-100. Nei, kanskje. Jeg er skammelig at jeg har det kameraet som jeg kjøpte, og så har jeg egentlig aldri brukt det. Har du? Åja, ja, det er sant. Jeg kjøpte jo det med grip og full pakke, og jeg skulle bruke det til vlogging, altså. Ja, sant. Nei, har det du kjøpte, har det... Åh, så er det stille. Det har blitt satt, også. Ja. Jeg husker ikke noe lenger. Ja, vi har erfaring med RX100-serien, men det har jo kommet så mange av de, så jeg husker ikke akkurat hva for en versjon. Mountain Rock sier jo da, Oliver Twist er lakrissmak, hva jeg trodde. Salt lakris, lakriss, er også ganske stort i Nederland. Ja, Nederland, ja. Jeg innbiller meg at nederlendere er ganske sånn like skandinavere på mange måter. Av en eller annen grunn, så tenker jeg liksom at Dutch people... Ergo bør det finnes i Kanada, jo. Noen som kommer til et land utenfor Europa, så må det være Kanada. Nei, men jeg føler ikke at kanadier er så veldig like skandinavier, liksom. Altså, det klima og sånn er ganske likt, og sånn, men... Klima, det politiske system. Ja, og naturen og alt det der, ja. Men... Lynne, så er det ganske mye mer like ok enn det amerikanere, jo, for eksempel. Jo, enn amerikanere, ja. Men... Men snus er jo, det er jo morsomt med snus, som de som har kommet til USA ganske relativt nylig. Ja. Jeg husker da Slash var på WTF med Mark Maron. Da han snakket om det, at han brukte snus. Han sluttet å røyke, så han begynte med snus. Han sa at Slash brukte snus. Det er rart at noen bruker det i det hele tatt. Det er helt disgusting.
Noen er sånn, og noen er sånn, som en vismann sa en gang. Okay. Jeg synes fortsatt det er det beste uttrykket jeg vet. Noen er sånn, og noen er sånn. Men jeg røyka før da, så jeg føler at jeg kan hvertfall si at sånt er ekkelt. Fordi jeg gjorde det før selv. Ja. Men det er godt. Åh, det er godt. Nei, det er så rart nå, for det er sånn, hvis jeg går forbi eller er i nærheten av noen som røyker nå, den der, altså det er så disgusting, den der lukta, og så kjenner jeg at jeg blir sånn instinktivt, blir sånn redd for at jeg bare sånn, å nei, jeg kan ikke være i nærheten av, jeg orker ikke at klærne mine, eller, jeg blir sånn, og så synes jeg det er så sært å tenke på at jeg, kan at si jeg røyka at, før, selv. Jeg kan fortsatt si at røy kan lukte godt. Nei. Aldri, synes jeg. Jeg vet, jeg kan gå bag noen som har røykt, og så tenker jeg, åh, det er godt. Og så tenker du, så godt. Slutt! Gi deg! Men det må være rett i røygen, for jeg likte aldri å røyke i frisk luft. Det var enda verre å røyke inne, det var enda mer disgusting. Nei, for det er røyke, eller frisk luft, frisk luft, men å gå ut og røyke på vinteren når det er kald luft, da gikk nikotin rett i skallen for meg. Da blir du så svimmel med en gang. Det er med å røyke i tempererte områder. Æsj, enda verre. Nei, det kan fortsatt lukte veldig godt med røyk. Si. Men det betyr at jeg får lyst på å røyke. Og det verste er sånn sigar- og sigarillolukt, da blir jeg sånn... Altså da, like før jeg brekker meg. Og der har jeg begynt når jeg røykte for, hvor lenge siden er det, 20... Med cigarillos? 25 år siden. Ja, da begynte jo med at jeg kjøpte noen sånne cigarillos-greier. For det var liksom så fancy. Men jeg var jo en sånn gammel mann når jeg var liten. Jeg ville jo egentlig bare gå med hatt og røyke. Du er jo fortsatt en sånn gammel mann. Jeg ville jo egentlig bare gå med hatt og røyke pipa og spise Jaffa-cakes. Du er så rar. Du er liksom født. Og gå med stresskoffer. Du er liksom født. Du er født være, som en gammel mann, du. Du liker sånn tweedjakke og sixpence og pipe, liksom. Det er sånn... Jeg ville jo egentlig bare være Sherlock Holmes. Det er liksom... Det er jo kjemperart. Men jeg har egentlig aldri gått inn for det, for jeg ikke... Kanskje jeg bare gjør det en dag. Det er ikke sosialt akseptert. Kanskje jeg bare lever ut min indre brite. Jeg husker bare jeg er halvt engelsk. Dette kommer... Det er bare en sånn utskilling som du bruker for alt det har vært. Det er så koselig med liksom hatt og pipa og det bare alt det der er så koselig for meg. Hvis du er en gammel bestefar, så er det sikkert koselig. Jeg lurer på hva jeg har de fra. Ja. Vet du at onkelen til pappa, han røykte pipa. Det er alltid jo altså satt og patta på en pipa. Det er så ekkelt. Altså det blir sånn noen spytt. Æsj, nei. Det var bare mitt høyeste ønske da jeg var liten, helt til for barneskolen. Altså hvis vi kunne få tak på en pipe en plass, så var jo det bare... Jeg mener, for 2 år siden så kjøpte jeg jo vape-pipe. Mm-hmm. Husker du hvor mye du brukte den? Jeg sluttet å vape like etterpå, så fikk jeg jo rakke. Men du har aldri brukt den igjen siden, eller? Jeg kastet det jo. Jeg gjorde det? Åja! Men jeg mener om jeg koste meg litt med å sitte med en pipe. Men det blir jo ikke det samme. Du er helt umulig. Så er jo 2 sixpenser som jeg ikke får lov å bruke. Sixpence, altså. Jeg gikk jo med, da jeg var i 6. klasse, da gikk jo jeg med hatt og frakk. Og stresskoffert. Og det var egentlig sånn jeg ville være. Det ligger en diagnose i bånd der. Gammel mann-diagnose. Gammel mann-syndrom. Mhm. Snuser du fortsatt, Gunnar? Tror du skulle slutte og begynte med vaping i stedet for? Ja, jeg har egentlig ikke snust siden begynnelsen av mai, sånn fast. Men så snuste jeg bittegrann når jeg var i Frankrike, for da var det flyturer og lengre strekk der jeg ikke kunne vape. Så jeg snuste et par ganger etter det. Det liker vi ikke. Men jeg er ikke snus sånn som jeg gjorde før, sånn fast i fra morgen til kveld. Det er bra. Hva mener vi om hasj og marihuana lukta? Nei, jeg synes det er kvalm. Den er så søt. Sånn... Ja. Nei, jeg vet ikke. Jeg synes det er bare ekkelt. Og det er ikke liksom... Jeg har røyket en del hasj i min tid.
men jeg synes fortsatt den lukten, den sånn kvalmende. Nei. Men sjokkerende utbredt i Oslo. Ja, merker du hele tiden. Jeg vil på Tøyen, så kjente jeg det veldig ofte. Merker det ikke på Haugenstø, tror jeg. Da bytter vi liksom ikke sånn til. Men til og med der vi bor nå, eller den leiligheten med i Bjørvika, så sitter på balkongen der, så plutselig så kommer jo heimen av. Er det noen som tar seg en liten ånd på balkongen, ja? Mm. Ja, nei, det skjer jo stadigvæk uansett hvor du er. Erik, jeg gikk en periode med stokk på barneskolen. Jeg elsker å klemme ut som gammel stokke. Herregud, jeg elsker stokk. Det var alt jeg ville ha, var en stokk. Jeg samlet jo på stokker. Men når du er liten, så er det jo litt søtt, på en måte. Jeg kommer på hvor liten du er, da. Men dette var jo i... Jeg husker at jeg fikk med meg en kompis en periode til å gå med hatt. Og så var det så irriterende, for vi fikk ikke lov av læreren å få hatt inne i timene, og det var så irriterende. Men vi skulle liksom gå med hatt hele tiden. Og med frakk. Stokk er litt vanskelig, for det hadde jeg bare lyst til å gå med, men det var jo på en måte ikke noe praktisk måte å bruke den, ikke du trenger den, så er det egentlig bare irriterende. Men ikke minst det med å ha sånn, jeg mener det er jo fortsatt sånn paraply med sånn skikkelig trehåndtak som er bøyd og som er høy nok til at du kan bruke den som stokk, er jo fortsatt for meg bare helt fantastisk ting. Så jeg er ganske påvirket, du skjønner det ikke du, for du har aldri vært hos mine besteforeldre i den tiden jeg levde i England. Men når du kom inn i det huset der, så er det jo bare sånn, det var jo bare sånn tweed og stokk og... Altså det er hele den auraen der. Det var jo bare sånn Sherlock Holmes. Men jeg har jo hatt besteforeldre selv også. Jo, men altså, det var jo ikke britiske. De har jo ikke den ekstrem britiske stil. Nei, men jeg har jo ikke blitt påvirket av den ekstreme bestemorstilen farmor hadde. Nei, for det er ikke den skjermen som et lite hus. Men det vet du ikke, det kan godt hende at jeg hadde en kjempeskjerm, men jeg synes jo det var kjempekoselig å være hos farmor. Jeg elsket jo alle tingene hennes. Og, men det var jo ikke sånn at jeg... Altså det er du som er rar. Du må bare innse det. Jeg husker det var i det huset, det er min bestemor. Ja, jeg kan se det for meg at det er veldig sånn English countryside med tweed og... Det hele huset var bygd av gamle skipsvrak som var funnet på stranda, så det var ikke den eneste bjelke som var bein, alt var bare sånn skjevt, alle rommene var skjeve. Det var litt sånn Harry Potter-hus, holdt det på seg. Herlig, ja. Jeg skjønner at du likte det, selvfølgelig. Og alt var liksom sånn brunt og gammelt, og det var herlig. Hei Gunnar, hei hei Tone, hei Ludvig. Jeg fikk to hei. Mm, dårlig gjort. Jeg banner den. Liker det lukten av bensin? Jeg liker lukten av den luften som kommer ut av støvsugeren. Jeg elsker lukten av bensin og diesel. Jeg elsker lukten av brent gummi. Men det er litt fordi jeg vokste opp på gård, der min onkel drev med gravmaskiner og traktorer og sånn, og han hadde jo en sånn svær dieseltank på gården, så det stinker jo alltid diesel der. Og jeg elsker den lukten av diesel. Jeg kunne, hadde ikke visst at det var ikke så lurt å gjøre det, så hadde jeg satt og sniffet det 24-7. Det er enkelte sånne lukter som er i noen parkeringshus, som jeg synes er skikkelig digg. Men jeg vet ikke egentlig hva den lukten er. Så jeg kan ikke si at liksom... Det blir feil, jeg vet ikke helt. Erik, er en sånn paraply som jeg vil ha? Jeg hadde jo en sånn en liten periode, men jeg tror jeg klarer å miste den, eller forsvant. Hei Gunnar, er det noen som sier, jeg vet ikke hvem det er. Vibeke, du kledde best å være pinnsvin, ja. Det gjorde jeg. Mm. Sirdal Barneteater, ja. Var det ikke det? Fremførte... Akkebakkskogen. Tenk på det. Det er ikke Akkebakkskogen det heter. Jo. Så det er stille for meg. Ja. Det er i hvert fall noe som heter det. Jeg hadde en... Der er det masse forskjellige dyr. Ja, jeg spilte Petter Pigsvin. Eller Pinsvin. Mountain Rocks er nyklippet gras. Er en god lukt. Ja, det er det. Ja. Jeg tror kanskje den beste sånn naturlige lukten jeg vet om er på sommeren. Lukten av regn på varm asfalt. Når det har vært en varm dag og sol, og så begynner det å regne, og sånn der lukten som kommer når det... Men kan du definere den lukten?
lukter det på en måte... Nei, men det er jo en helt egen lukt. Ja. Det er sånn varm støv. Ja. Varm, fuktig støv. Men det er, den lukten er så god, for det er en sånn... Men det er også noe med assosiasjonene mine, for det assosierer det med sommer. Det er en sånn sommerlukt. Men det er det som er assosiasjonene mine til nyklippet gras, gir meg litt assosiasjoner til slotten og hashing og alt det der, som var en traumatisk opplevelse for meg. Mm. Så jeg falt i litt angst for det. Vi måtte jo hver sommer være med på slotten og sånn, og det synes jeg var så grusomt. Ja. Ja, sånn nyklippet gress er bare, det er også sånn god lukt, synes jeg. For det er også bare sånn sommerlukt. Jeg har liksom ikke noen dårlige assosiasjoner til det. Hvordan trives du i Oslo igjen, Tone? Veldig bra. Det er jo der jeg hører hjemme. Jeg synes det er... Kort sagt, jo, Oslo er for meg det beste stedet å bo. Og jeg trives veldig godt med å bo så sentralt i Oslo. Det er jo en drøm. Men det er jo ikke en helt ideell situasjon å ikke bo sammen med kjæresten min lenger. Det er det jo ikke. Så det er jo litt både og, men jeg tenker at for nå, en periode, så er det den beste løsningen. Jeg merker i hvert fall at jeg har det bedre med å være i Oslo enn å være fast her i Vennesla. I Vennesla? Ja. Dessverre så funker ikke det så bra for meg. Det går fint å være her sånn som nå, når jeg er her i et par uker på besøk, liksom. Det går helt fint, og jeg kan, det er ikke noe problem for meg å være her i kortere perioder når jeg på en måte vet at det er en periode og så skal vi hjem igjen til Oslo på en måte. Det går helt fint. Men det å bo her fast, det er... Nei, jeg klarte ikke det, altså. Erik liker lukten av bål og klær med bållukt, men tåler ikke røyken. Det må jeg dele av de to, for ja, jeg liker lukten av bål. Ikke så fan av klær med bållukt. Nei, jeg liker heller ikke sånn lukt i klær, sånn. Det er jeg ikke noe fan av. Men en lukt som jeg liker enda bedre enn bål, det er sånn nysaget tre. Ja. Åh, det er en deilig lukt. Det er skikkelig god lukt. I frykt for å blande jobb i denne hyggeligheten av en stream, finnes det gode norske kursnettsider man kan lære seg JavaScript, eller er det YouTube som gjelder i dag? Det er ikke enda godt svar på. Ikke heller, jeg har ikke prøvd å lære meg JavaScript på år og dag da jeg ikke er på skole, så jeg har bare lært meg JavaScript selv egentlig utifra learning by trying, alt oppsett jeg har bare lært meg gradvis etter hvert som jeg trenger det, så bare google jeg og finne ut hvordan jeg gjør det, og så etter hvert nå så kan jeg det ganske godt, men jeg har jo ikke egentlig hverken tatt noen kurs eller lest noen nettsider, men det er jo veldig mange gode YouTube-videoer som fokuserer kun på JavaScript, liksom. Jeg vil jo nesten tro det. For min del hadde nok det vært den mest effektive måten å lære på. Det var bare å finne en sånn YouTube-tutorial. Ja, jeg vil også tro at det... Ellers er det jo alle sånne her videokursene, husker ikke om det etter lenger, alle disse sitene du kan registrere deg på, og så får du tilgang til hundrevis og tusenvis av kurs innenfor alt, fra videoredigering til programmering, til strikking, til spikking, til kurs for absolutt alt. Og det er veldig gode ofte. Maria Maria sier ja, det er kvalmene. Hva sa kvalmene? Men jeg går bak noen røykinger som røyker vanlige sigaretter, det er jeg enig med Gunnar. Jeg røyker ikke selv. Mm. Lukten av regn på varm asfalt, lukten av det man kaller når været blir lommert, ja. Det er sånn jeg kan gjøre på sommeren hvis jeg er inne. Og det er sånn, det har vært en solfylt dag, og du er inne, og det begynner å bli kaldt og kjølig, og så begynner det å regne. Og så er det sånn, du må liksom åpne vinduet og stikke hodet ut bare for å lukte. Sånn en gang når det begynner å regne, bare for å kjenne den der lukten av den der første våte, varme asfalten. Det er et eller annet magisk med den lukten, altså. Lukten av Ringnes og Freia i gamle dager i Oslo. Ja. Det husker ingen noe. Nei. B3 School eller Khan Academy for å lære JavaScript. Udemy og Skillshare heter noen av de kursnettsidene, for eksempel.
Jeg har aldri prøvd noen av de der som sånn kurs og sånt på nettet. Jeg har aldri prøvd det, men jeg vil tro det funker bra. Hvis man ikke har råd til det, så vil jeg jo... Hvis man, altså, vil jo prøvd sjekke ut YouTube først. Fordi det er veldig mange gratis. YouTube gratis, og der ligger du, og som regel så finner du god kvalitet ting på YouTube. Det veldig mange flinke folk som har laget JavaScript-kurs på YouTube. Ja, det vil jeg tro. JavaScript såpass vanlig at det vil jeg tro at det finnes en del av på YouTube. Det koster deg ingenting hvis du finner en som god da. Så. Det kommer an på hva du lærer best, da. Sånn som de der videokursene, sikkert Skillshare, men det som jeg har brukt før, som jeg ikke husker navnet på, men det var sånn, da kan du gjerne laste ned dokumenter og filer og liksom følge med. Ja, ja. For en del ekstra materiale. Hvis du bare er YouTube, så er det jo bare YouTube. Mm, det er sant. Men jeg har aldri helt så sett det som er greiest, synes jeg. Ole Petter er enig i at Udemy og Skillshare lukter godt. Aldri lukta hvordan Skillshare lukter. Hvis du prøver ut Skillshare, så bør du først finne noen YouTube-videoer. Da noen er sånn, sponsored by Skillshare, get 10% off. Ja. Du finner garantert noen YouTube-videoer som gir deg rabatt. Det er eneste grunn til at jeg har hørt om Skillshare, fordi det sykt mange YouTubere som har sponset av Skillshare. Og jeg har fortsatt ikke... To ganger, faktisk. Jeg har fått forespørsel fra NordVPN om samarbeid på YouTube-kanalen min, og så... Ja. Det liksom både fordi jeg glemmer å svare, men også fordi at jeg har ikke lagt noe på YouTube på en stund nå. Og da blir det sånn, men jeg kan ikke svare og si sånn, hei, ja, jeg er kjempeinteressert i samarbeid. Og så ser de at, åja, hun har ikke laget noen video på to måneder. Og så blir det sånn, ja, jeg skal sikkert lage en video igjen snart, altså. Jeg vet ikke, jeg følte meg så teit. Sånn. Men det var jo hyggelig å bli spurt, da. Ja, det er aller jævlig. Min aktive YouTube-kanal. Ja. Det er en halvannet år siden sist, to år siden sist jeg lagde en video. Ja, det er ikke så ille med min, heldigvis. Nei. Men nei. Men det er sjokkerende, og jeg trodde jo alltid før i tiden at du måtte ha sånn 100.000 eller mer, eller en million, liksom. Omtrent subscribers, og det var noen gadd å bruke og ha annonser hos deg. Men jeg ser på mange av de der fotograferne som jeg følger, ja, ja. Som har nesten ingen views, men jeg er likevel sponsorer, sånn utrolig hva du kan få. Men det er kult. Det betyr sikkert ikke at de får så mye penger, da, men igjen i hvert fall. Ja, men det er jo faktisk ganske kult at de gidder å sponsor de som ikke er bare de største, liksom. Mm. Hvordan går det med fitnessmålene, Gunnar? Før av tom prat. Ja. Dagens episode av tom prat, så får du siste oppdatering. Tone, når været blir lommert, når temperaturen faller og luftfuktigheten stiger etter en varm periode, så bærer luften luktene voldsomt. Deilig å være i skogen, spesielt under blomstring. Det var mye rare dialekter som kom fra deg i dag. Mm. Jeg har sagt det før, men jeg våger meg på å si det igjen. Da jeg bodde i Kenya, i Kisumu, så var det en spesiell lukt. Mm. Som egentlig gjelder litt i sikkert mange plasser i Afrika. Men det er lukten av brent søppel og gummi kombinert. For den eimen hang gjerne over Kisumu, at, for de brant ofte søppelhauet. Og det er i utgangspunktet ikke en spesielt god lukt. Nei, men jeg har så gode assosiasjoner til det. Mm. Så det er noen få ganger i mitt liv i ettertid da jeg har kjent den lukten i Norge. Da har plutselig fått en eim av den lukten, og så er det bare så godt, for at du bare får så gode minner. Mm. Det er jo litt gøy at vonde lukter faktisk kan trigge gode minner. Ja, heldigvis. Etter tordenvær, frisk luft av ozon. Ja.
Jag vill runda av. Eller vill du hålla på? Nej, vi kan gått runda av. Vi kan gå och se en film eller något. Det är lite roligare i chatten. Kan vi, vi kan gå och se en film i en ny ommöblert stua som jag har fixat. Mm. Nej, nå kom det ett spørsmål till mig. Då kan jag ta det. Jeg synes du skulle ha den Dream Theater-tatuering i nakken, Tone. Har du noe forhold til bandet per dag? Det stemmer. Jeg har den fortsatt. Ja, altså, det jo det bandet jeg har hørt mest på opp gjennom livet mitt. Men nei, jeg har nok ikke like tett forhold til den musikken nå som det jeg hadde før. Jeg synes de lager fortsatt bra musikk, men jeg liker nok mer av det litt eldre, det gamle, ja, men også, men på en måte jeg liker kanskje best det de lagde på 2010-tallet best, tror jeg. Og for helt ærlig så har jeg ikke hørt nesten noe på den siste plata, og den forrige plata hørte jeg også veldig lite på, men det fordi at jeg hører veldig, veldig lite på musikk, egentlig. Jeg må jo bare være ærlig og si det at jeg har, etter at podcast ble en greie, så har jeg nesten helt sluttet å høre på musikk. Så jeg litt sånn dårlig på å liksom følge med på musikk, og da høre på ny musikk når det kommer sånn. Jeg ikke flink til det. Så det egentlig bare derfor. Men ja, jeg har fortsatt Dream Theater-logoen tatuert, og den skal få lov å være der. Det et band som har laget mye, mye bra musikk, og musikk som betyr veldig mye for meg. Så det kommer jeg alltid til å stå for. Gunnar, det kommer snart en interessant artikel i Nature om hjernesluktsystemer. Høsten kanskje følg med. Maria, kan du nevne en favorittfoto-YouTube-kanal før dere går? Jeg synes det vanskelig, for de fleste kanalene har forskjellig vinkling, alt det på seg. Jeg begynte å se på å interessere meg for foto, så oppdaget jeg jo fort. Hva var det første jeg så på? FroKnowsPhoto.com Jared Polin. Som jeg likte i starten, for det var, han var jo underholdende. Han jo en artig type, da. Men jeg har sett lite på han i det siste, for det, jeg vet ikke, han har ikke lagt så mye interessante videoer, egentlig. Han, ja. Og så så jeg på Thomas Heaton, som en britisk landskapsfotograf. Han flink, men det jo egentlig bare landskapsfotografi. Matti Hapoya, da. Ja, så gjør jeg mye på Peter McKinnon og Matti Hapoya. Peter McKinnon var vel den største, kanskje, altså YouTube-fotografen, men veldig stor, da. Både han og Matti Hapoya er jo primært videography, altså video. Ja, det er sant. Film. Peter McKinnon er litt foto, men ja, men han der, ja. Han som er ikke, han der som alltid, han som har så mye off-white genser. Ja. Han som jeg kommenterer at jeg har sånn bougie Evan Ranft. Hæ? Vet han vel? Nei, ikke han med den grå håret som ikke du liker. Nei. Ikke han. han er fyren som er sånn bryllup, som driver sånn veldig mye bryllupsfotografering. Jeg kjenner den navnet jeg hører, jeg bare husker ikke hva han heter, liksom. Den har du jo sett en del på, ikke det? Jo, hva er det han etter en? Må se på YouTube-historikken. Heter han Jack? Taylor Jackson. Taylor Jackson. Jackson, ok. Han er bryllupsfotograf. Veldig, jeg liker jo han. Han er så surrealistisk humor. Han er så overgjørt. Han virker litt spesielt. Men han er kanadisk, har fotografert sikkert 1000 bryllup eller sånn. Men ja, alle er jo sin forskjellige stil, sånn som Thomas Heaton, han briten, han er jo mer sånn, tenk deg med på en reise,
Ja, for det er han som skal ta et perfekt bilde, ja. Så setter han opp i naturen kamera og stasj, og så venter han på det perfekte øyeblikk, og så tar han et bilde som er perfekt. Du får liksom veldig sånn scenic og vakkert liksom, mens noen av de andre sånn Taylor Jackson og sånn, det blir mer sånn en, nesten en blogg, og du får liksom mer sånn. Men det alt mulig, liksom Taylor Jackson jo all over the place, det kan være noen ganger så du reviewer han utstyr, noen episoder handler om hans favorittlinse, så han jo masse episoder som bare sånn at du følger han med en sånn Teg Bøllius-bilde, at han filmer det, så kan du følge han liksom på en dag. Andre er liksom mer business-rettet, hvordan får du nye klienter og kunder, bla bla. Ja, men han der Gerald Undone. Ja, hvis du skal ha en kanal opptatt av det tekniske, så er jo Gerald Undone den beste. Bare ikke, ikke legge merke til den dumme introen hans. Han er en fantastisk intro. Han er jo Asperger, alt oppe å si. Ja, han er så Asperger. Ja, han er jo det, altså, han sier jo, han er jo en diagnose, men, ja, men altså, alle er jo enige om at det er ingen som er mer grunnlig enn han, og er mer kompetent enn han. Så hvis noen gang skal se en review av et kamera, eller et objektiv, eller sånn, så er det jo liksom Gerald. Ja, Gerald Undone. Gerald Undone. Jeg tror han er ganske best. Grundig, ja. Ellers jeg i det siste, hvis du liker gatefotografering, så har jeg jo sett en del på en serie som heter Walkie Talkie, som jeg ikke husker hvem som lager, men det er basically en serie der det er en fotograf som følger en fotograf i hver episode som regel, som er street photographer, som er vel stort sett vært i New York, selv om han har vel ambisjonen om å lage episoder for andre byer og land etter hvert. Men det er egentlig bare sånn halvtime, 40 minutter, alt dette som der han egentlig bare går langs New York sine gader og snakker med denne personen om hvordan de jobber og bla bla bla, mens de jo driver til egen bilder liksom. Litt interessant hvis du liker street photography. Og han der, men det er stort sett bare folk som tar bilder, altså 95% av de tar jo bilder med film. Men, men han der detalt. Andre fyren, han der ikke Pierre Gasly, for han er formelen kjører, men han som heter Pierre, jeg kan fransk, han Pierre. Ja, Pierre Lambert. Lambert, ja. Pierre Lambert. Han er jo interessant, det er jo mest Sony da. Mm. Han reiser rundt i hele verden, tar bilder. Det er jo en sånn blanding av at han gjør forskjellige ting, konkurranser, liksom er med seg en annen fotograf, tar de beste bildene på 5 minutter i New York eller et eller annet sånt. Eller. Ja. Mm. Men han tester jo utstyr, review-utstyr. Og så er det jo sånne rare folk, jeg er ikke husker navnet på, han er vel kinesisk, tror jeg, altså han er britisk da, men kinesisk opphav, med en sidekick som er kineser, som snakker veldig dårlig engelsk, men som er jo et sånn utrolig absurd britisk humor, som driver egentlig bare review-utstyr, og er liksom så utrolig dølle, og weird til tider, men det virker som om de er anerkjent for å være ganske seriøy, liksom flink. Og, jeg husker ikke navnet på henne. Nei, det vet jeg ikke. Jessica Kobayashi. Er veldig morsom. Ja, hun så jeg mye på. Hun er veldig flink da. Og hun har en del andre sånne videoer som er litt gøy å se på også, som er litt mer underholdning også. Men hun er jo faktisk flink med foto og ting. Og så er hun andre som jeg heller ikke kom på navnet på. En australsk, og det er australske. Hun med det freaky smilet. Det er jo freaky smilet. Hun er med de, alle tennene, hun har så veldig mye tenner. Nei. Nei, hun er ikke foto. Nei, å nei. Nei, jeg er australsk, jeg er hun som er foto, men jeg er så forhåpentligvis ikke husker navnet. Ja. Men Jessica Kobayashi er også veldig morsom da. Sånn, apropos humor. Nei, hun liker jeg. Hun er artig. Nå tenkte jeg på, nevner jo en i chatten her, Peter Hurley. Jeg har sett litt av han, han er jo mest portrettfotograf. Hvis du er interessert i portrettfotografering, så er vel han the go-to guy. Ja. Kanskje den mest kjente. Og han Coulson. Så ser jeg jo på Peter Coulson, som er en australsk, litt eldre fotograf, som jobber mest med modellfotografering. Ja, veldig flink, ass. Jesus, han tar utrolig fine bilder. Han reiser rundt i hele verden, det er mest svart-hvitt, antar jeg. Ja. Og det er interessant å se hvordan han jobber, for det... Ja, det er ganske interessant å se de videoene, bare at han er på jobb og i studio, hvor de liksom tar bilder til henne. Altså. For han sier jo sånne ting som han, det eneste han fotograferer er øye. I only photograph eyes. Ja. Så hører man liksom her supermodeller som er nesten nakne og sånn. Det eneste han er opptatt av er øynene.
Det var litt interessant, for han la ut en video nå nylig for noen dager siden som han måtte legge ut på nytt i en sensurert versjon, for YouTube fjerner han visst, men der han snakker om hans muse, som er Becca. Han er en dame som er med han hele tiden. Som alltid ser ut som hun er halvveis driting, så kom det rett ifra en fest. Hun ser så heroin-syk ut, ass. Hun er skikkelig sånn. Men de har jobbet sammen i veldig mange år. Jeg tror han ble kjent med henne når hun var sånn 17-18 eller sånn. Hun var veninna til, han fortalte vel en som jobbet som sminkør for han. Nei, søster, mener jeg. Og så hadde han bare sett med en gang at hun virket liksom, kunne være en god modell, og så var hun med han en periode, og så forsvant hun noen år, og så kom hun tilbake igjen. Og så har liksom vært hans muse da, eller medhjelper egentlig. Og er med han og lager disse YouTube-videoene. Men det er jo interessant å bare se, for han sier liksom, han viste jo bildene for alle de årene han har tatt bilder, og fra hun var veldig ung til, og liksom nå er kanskje rundt 30 eller noe sånt. Men alt han bryr seg om, det er, han sier liksom sånn, og nå, liksom etter 6-7 år, så kunne hun endelig bruke øynene sine. Åja? For det var først da, det tok liksom så mange år før hun klarte å gi han, nå synes jo han at hun er en helt fantastisk modell, for nå kan hun alltid gi han de lykkene han vil ha. Mm. For det er så subtilt, det er vanskelig å se, men for han så er det bare sånn, enten eller, enten så kan du gi han det blikket liksom. Og så jobber han jo veldig mye med å fjerne Instagram-trynet til folk, for det er noen form modeller som ikke er så veldig erfarne, som er superfine og sånn, og så skal de være modeller, så er det med en gang liksom Instagram-trynet. Og som han da driver og jobber med å prøve å få de til å glemme alt om posering og kamera. For alt han vil ha er liksom deg. Han vil se deres ekte ansikt. Han er ikke interessert i at de skal posere for han. Han vil bare at de skal være ærlige i øynene liksom, og ha en følelse inni seg. Så han er jo veldig opptatt av det. Og liksom, det er artistisk tenke... egentlig, sånn sett, ja. Ja, så var det gøy, for han hadde en video der han tok bilder av ei som skulle ha bildet til platecoveret sitt, en australsk artist. Ja. Og da tok han først en del bilder som var sånn som hun ville ha de. Hun hadde liksom vist noen referansebilder sånn. Så jobbet han med jo liksom to bilder sånn. Men når de hadde tatt de bildene, han var fornøyd, så sa han, nå vil jeg ta det bildet jeg vil ta. Ja, gøy. Og så begynte han å få snakke med jo, og sa at før vi begynte å ta bilder, så fortalte du meg en historie, et eller annet som hadde skjedd med oss, og veldig trist, kan du tenke på den historien og sånn, og så drev han og tok bilder, og så begynner hun faktisk å grine da, mens hun tenker på dette. Så det kom liksom tårer i øynene. Og så når han da får tatt det bildet han vil, og hun får sett det etterpå, så er hun bare sånn, ok, det er det bildet jeg vil ha. Ja, hun trodde jo visste hva bildet hun ville ha, men hun så hva bildet han klarte å trekke ut, det var liksom gjennom den prosessen. Ja, det er kult. Så var det sånn, nei, dette, det er jo helt åpenbart, dette bildet er jo så mye, det uttrykker jo så mye, liksom. Det er jo ikke sånne folk der. Ja, det å ta portretter, det har jo ingenting egentlig med utstyr og lys og gjør alt, det blir jo på en måte bare stafasje. Det handler om er jo å kunne klare å... Det er jo det ikke jeg kan i det hele tatt nå. Det er jo det som krever liksom mye erfaring, det å kunne få modellen din til å faktisk gi deg det blikket du vil ha. Ja, det er sikkert ikke... Jeg kan ha flaks av og til å ta bilder, og så er det liksom akkurat en look som man har sett, det er akkurat det. Problemet er de gangene jeg tar bilder av amatørmodeller, der jeg ser at dette bildet er bra liksom, eller der ser du... dette er interessant, så det er alltid sånne bilder som de er sånn, å nei, æsj, det vil jeg ikke ha. For da har ikke de det der Instagram-trynet sitt, det som de tror er fint. Mm. Men det som de tror er fint, det er jo ikke det som egentlig er et fint bilde. Men ja, så Peter Coulson, han er interessant sånn sett. Det er jo en podcast, YouTube-podcast, som de lager sammen. Det er litt interessant, da de enten står og lager mat sammen, eller drikker sammen, eller et eller annet, og bare filmer seg selv. Han var jo i Norge. Ja, stemmer. De to var jo i Norge her i mai eller juni og hadde et kurs i Stavanger. Men det var like gøy å gå på, men det kostet masse penger, og det er jo egentlig ikke den type foto jeg driver med, så det er ikke... Nei, hvis det er litt dyrt, så er det på en måte ikke kanskje noe aktuelt å dra bare for å dra, fordi det er gøy, liksom. Jeg hadde egentlig bare betalt for det, det var litt starstruck av å se han, liksom, etter å ha følt han på YouTube. Sånn. Ja, hvis det er veldig dyrt, så er det kanskje ikke sånn. Vikram tar en dagstur til Oslo neste uke for å se Oppenheimer på IMAX, skal dere se den. Jeg skal definitivt se den, så jeg tenkte så fort jeg kom til Oslo. Vi vurderte om jeg skulle se den her på premieredagen, men jeg tror jeg heller vil vente til jeg kommer til Oslo og kan se den på IMAX. Men jeg skal se den, så får jeg se om jeg får med meg Tone eller ikke. Jeg blir sånn...
Skjønner ikke hvordan det virker så veldig spennende. Altså. Herregud, det er jo utvikling av atombomber. Kan det bli mer spennende? Ja, det kan bli mer spennende. Altså, det er ikke det at det ikke kan være interessant med atombombe, liksom. Jeg synes jo science er gøy, jeg. Men det så jo ikke ut som en veldig interessant film. Må jeg bare si. Men selvfølgelig kan jeg ta feil. Men det var ikke sånn at jeg så traileren og tenkte sånn, åh, den her må jeg se. Det var egentlig mer sånn, Når du ser på hva andre filmer han har laget, og dette blir en av de som har sett den så langt da, som kanskje er hans største mesterverk, så høres det jo ganske lovende ut med tanke på filmatisk. Den er sikkert kjempebra. Men det er likevel ikke alle filmer som er veldig bra, som er veldig kule. Så er det sånn film jeg har ikke lyst til å se, liksom. Skal du ha en fotonerdestream før det blir kaldt og vondt i livet? Jeg synes absolutt du burde ha en fotonerdestream, eller en fotonerdepodcast, eller sånn. Kan du ikke ha det? Nei. Nei vel? Jeg har faktisk en egen YouTube-kanal for foto, der det ligger en video. Men jeg tenkte kanskje han ligger klar hvis jeg en dag har lyst til å begynne å lage YouTube-videoer om foto. Men jeg føler fortsatt at jeg ikke nok å komme med, liksom. Det var gøy å ha hatt en podcast om fotografering, men jeg har jo ikke nok å snakke om. Så det måtte jo i så fall være sånn som foto.no sin podcast, som egentlig bare intervjuer andre fotografer, men det gjør jo allerede deg, så det er litt sånn. Ja, det kult å jobbe med Peter Hurley. Det måtte jo være interessant. Sjukt kult at Trond Fause er med. Ja, det er litt kult at han tok opp i trailerne noen ganger. Trailerne. Det var low definition, ja, det er lenge siden. Nei, hvis det er noen som vil ha mer fotonerding, så får dere maile meg. Mailadressen står ikke her, men jeg har jo en mailadresse som er for eksempel tompratpodcast@gmail.com. Du kan jo... Altså, du synes jo det er interessant, og du har jo... Det er jo ikke at du ikke har noe å komme med heller. Du har jo masse kunnskap om foto og sånne ting, men selvfølgelig det er jo alltid litt vanskelig å vite hvor man skal begynne og hva man skal ta tak i og sånn, men hvis du får noen tips, kan du ikke lage en tomprat liksom fotospesial og sånn iblant, for eksempel? Men det er jo ikke noe å prate om i tomprat lenger. Du snakker jo mye mer enn foto i tomprat. Mye foto i tomprat, ja. Nei. Men det jeg har tenkt på, jeg kan ikke gjøre det alene. Nørda, men litt sånn nørdaktig, da. Altså sånn. Men det som hadde vært interessant, selv om jeg, ja. Det er jo han der, hva heter Petter Hansen? Ja, en eller annen dude i hvert fall, som ofte er på God Morgen Norge og snakker om teknologi og sånn. Jeg er Facebook-venn, men han driver i hvert fall å lage en del sånn YouTube-videoer om tech. Og så er det jo bare Sim, som er fotonerd. Jeg har tenkt tanken om jeg skulle sette meg og kunne fått de to med meg, og så hadde vi laget en sånn felles foto- eller tech-podcast/YouTube-kanal. Ja. Jeg tror hvis vi tre hadde vært sammen. Mm. Det heter Hans-Petter Hansen, er det den heter? Måtte være noe sånn, jeg tror ikke jeg kunne gjort det alene. Men... Nei, men det er en kjempegod idé. Enda bedre det var hvis jeg skulle fått et samarbeid med sånn som foto.no eller sånn, og så kunne jeg fått en skikkelig aktør i ryggen som hadde penger og utstyr og... Selvfølgelig. Vi får se i fremtiden. Men jeg tror vi må runde av, ja. Nei, vi holder på i 2 timer. Det holder. Det er 20 minutter ekstra det med ranting. Men takk for at dere hører på og ser på alt det der. Vi kommer jo tilbake igjen. Ja. Det blir neppe noe sånn fast regelmessig, men bare følg med enten på Patreon eller på... Og nerve podcasten min er heller ikke kaputt. Det er ikke sånn at den ikke kommer tilbake. Det bare er litt sånn feriemodus. Så det kommer nok en episode av nerve også etter hvert. Og det kommer nok mer... videoer også på YouTube-kanalen min. Forhåpentligvis. Det er ikke sånn at jeg har lyst til å slutte, eller liksom har gitt opp, eller noe sånt. Det er bare formen som på en måte ikke er helt på plass til å lage noe. Men det kommer seg, håper jeg. Ja.
Link til Patreon og noe ligger i description under videoen. Dere er YouTube-kanalen. Podcasten Tomprat er min, nerve hennes. Følg med der for informasjon om fremtidige livestreams. Så er vi tilbake igjen. Jeg kommer sikkert til å kjøre noen ensomme livestreams i ny og ned. Jeg sitter en som har forlatt i Vennesla. Ja, gjør det. Folk har jo også savnet det, så. Synes jeg du skal. Jeg trenger bare en ny lockdown sånn at jeg kan komme tilbake igjen til at jeg hadde 100 seere. Ny pandemi nå. Nei. Ok, men ha en fortsatt god sommer. Ja. Husk å høre på podcasten. Ha det, folkens. God natt. Så dette funker nå igjen. Jeg må trykke der.